Takk. Nei, det, når jeg kommer rett fra Bastu her nå, så har så fluffy, flott sveis. Da tenkte jeg det er alltid fint med headset og dekke over det for disse YouTube-seerne da, vet du. Ja, for folk ser på dette også, ja. Det var min stemme. Ja, det var bra på headset, eller? Ja, ja. Det er egentlig... Og det er fornuftig å ha på headset. Ja, du kan godt ta mikken enda litt nærmere, så får vi den dype delen av røsten din nå. Den dype. Der, ja. Der har vi den. Mm-hmm. Nei, det tar du mye vaste ut sånn, eller? Jeg gjør egentlig ikke det. Gjør du ikke det? Er det bra? Altså, det, nå kommer det mye liksom, personlig, privat, unødvendig informasjon der, men jeg er jo litt fyllesyk i dag, da. Oh, ja. Så da var det jo, Bastu var jo helt nydelig, hadde jo, na, Bastu hadde tatt klokka 8 i dag til. Så da får du svettet det ut, liksom? Ja, men altså, det, i det du setter deg inn der, så er det litt pain, og så det første sånn, badet du gjør med den overgangen fra det varme til kalde, så er det sånn, å herregud, nå... Ja, nettopp, for da går du ut i sånn ordentlig kaldt vann. Nei, ja, altså, det er jo sjøen, da, så den holder jo, det er jo... Ah, 16, det er kaldt vann. 16-17 grader, så det er bare friskt. Nå ja, det er ikke kaldt jeg. Vann nå. Er du en bader, da? Nei, ikke noe sånn veldig 20... 20 kan jeg bade. Bassengentusiast? Ja, jeg er ikke noe sånn, jeg er ikke sånn kjempeglad i sånn, det er sånn teknologi og vann og sånn. Det er, altså, det er fint begge deler. Skal vi hoppe i gang, eller skal vi snakke om noe vi er, først? Vi bare kjører i gang. Vi. Altså, er vi på nå? Ja, nå er vi på. Vi bare koseprater oss inn i materien, vet du. Er du sånn, når du lager podcast, er du sånn straight to the point? Altså, går du rett i materien, eller har du litt koseprat med Einar først, for eksempel? Nei, Einar, jeg er gode venner da, så vi møtes jo baksnakker filosofi i Norge litt, og ranter litt om hva som har skjedd i det siste og sånn. Så vi gjør jo det. Men vi prøver jo ikke liksom, vi prøver å ikke snakke om tema, altså Bibelen da, som vi snakket om da. Okay. Den må vi på en måte vente med å si noe om før vi er på. For ellers så måtte bruker vi opp kruttet. Yes, det kjenner jeg meg enig. Det er sånn der, det er fristende å begynne å snakke om hva folk driver med og sånt før de kommer inn i studiet. Så man må ofte snakke om vær eller sånn fornebøl. Bastuer. Ja, bastuer. Fyllesyke. Nei, det er jo interessant da. Bastuer og fyllesyke, det kan jeg snakke i 2 timer om da. Ja, ikke sant? Nei, det tror jeg er noe som jeg kan snakke om mye rart lenge altså. Men akkurat bastuer og fyllesyke tror jeg hadde slitt med å komme over halvtimen altså. Kan vi filosofere noe som helst over bastuer? Over bastuer, faktisk. Jeg tenker fyllesyke er litt mer interessant. Ja, det kan jeg være enig i. Men jeg tror ikke jeg har nok liksom å snakke om rundt bastuer, men fyllesyke er jo litt spennende. Ja, her er min filosofi på fyllesyke, da, eller i hvert fall drikke alkohol. I hvert fall i den delen her av menneskeheran, hvor vi fortsatt blir straffet for å drikke alkohol. Så jeg tenker jo ofte at jeg offrer morgendagen for den jeg drikker med, eller den opplevelsen. Nettopp, og... På tid for deg kanskje også da, på en litt tilsvarende måte at du kan gjøre andre ting som kommer med en kostnad. Du må kjøre bil hele dagen, eller du må gjøre et eller annet annet, så du bare neste dag liksom, kommer ikke til å funke, du må bytte tidszone. Fordi da er du også litt tilsvarende, ikke sant? Men ja, nei, altså, det er jo spennende med, du sa også, så lenge vi blir straffet for å drikke alkohol. Ja. Tenker du at vi blir straffet sånn av myndighetene, eller tenker du bare at alkoholkroppen straffer oss? Interessant, for vi blir straffet av myndighetene i forkant, fordi vi betaler jo dyre dommer for å ødelegge vår egen helse dagen etterpå for å ha det gøy i noe. Så det er en fortid, presens, fremtidsgreie, at fortiden er der staten har fått karret til seg noen avgifter, og så har du det gøy i nuet, forhåpentligvis, og så får du straffen sånn, i form av psykisk-fysisk reaksjon dagen etterpå. Ikke sant? Og det er kanskje det staten prøver å få deg til ikke å gjøre. Og så er det jo så genialt med skatter, ikke sant? Hvis du beskatter ting som det ikke er så bra at folk bruker, så får du jo både discourage fra det å skulle bruke det som er kanskje litt skadelig da, som alkohol, og i tillegg får du inn penger ved å gjøre det. Ja. Så avgifter er jo en sånn der, det er jo vinn-vinn for staten og for samfunnet. Det er veldig det, men det er sånn der, jeg tror ikke jeg ville drukket mer, eller oftere, hvis det var billigere å drikke. Jeg tror ikke det hadde endret mitt alkoholmønster i særlig grad, for ikke voksen alder. Nei, kan, du har kanskje litt sånn gjennomtenkt forhold til det. Jeg ser du har noen alkoholflasker stående bak her også. Her ja. Har du liksom... Drikker du, eller? Ja, det hender. Ja. Men ikke så mye. Hva drikker du da? Nei, jeg er ikke så veldig sofistikert der heller. Jeg kan drikke en øl eller to, liksom. Det er jo sofistikert. Det er fint, det er glass rødvin, men jeg er ikke sånn drinker og blanding av det. Jeg har begynt å skjønne egentlig at jeg har ikke så veldig sånn sofistikerte smaksløker. Nei.
Så jeg har vokst opp med to foreldre som glad i å lage mat. Jeg skjønner at det var egentlig bare fullstendig waste på meg, fordi jeg får egentlig ikke med meg hvor godt det eller vi har laget en saus fra grunnen eller et eller annet sånt nå. Og for meg så det litt sånn det smaker saus. Gjør det, ja. Altså, så det ikke sånn at du smaker at dette var en kjempegodt. Det her merker du at det kraft i sausen, eller at det en posesaus? Eller? Nei, det litt sånn, det kan jo være godt og mindre godt. Mm. Men jeg har ikke den der, jeg har liksom ikke, jeg vet ikke helt hva det kanskje jeg bare ikke har blitt på å si, prøvd å smake meg på å si, til ting, men både smak og lukt. Ja. Så det liksom litt sånn, jeg begynner å skjønne at jeg litt sånn grovkornet i hvordan jeg tar inn begge de to tingene. Jeg synes det vanskelig med vin, ja. Både å velge vin, snakke om vin, plukk, altså, og helt at det vinuniverset for meg er, altså, det et for homogent, sofistikert, nyansert produkt at jeg greier liksom, altså jeg kan kanskje skille druene fra hverandre og skjønne at dette fungerer bedre til dette og sånne ting, men altså å komme på sånn nyanser på vinnivå i forhold til for eksempel drinker da, som det søtt, det salt, det surt. Det de kan jeg skille fra hverandre også. Også farger, og det mye lett, det et mye større, skal vi si, univers, mye større bondbredde på drinker enn det på vin da. Ikke sant, det det jo. Og men jeg lurer også på hvor mye av den sofistikertheten som liksom, på å si, påkledd ut, altså pen, på å si, alkoholkonsum da. Mm. Det et rusmiddel. Ja, det det. Det et rusmiddel, ja. Og det merker man jo veldig godt når man bruker det. Det endrer oss jo, og det jo en, det er jo ikke til å stikke under en stol at det det er. Ja. Det jo ikke bare smak. Nei. Nei. Derfor det så alkoholfri drinker, det, på en måte, det tror jeg aldri vil funnet å putte i meg, tror jeg. Men veldig mange vil si at ja, men det har med smaken å gjøre likevel. Men da jo deres standpunkt på å si, avhengig av at vi fortsatt ikke klarer å emulere alkoholsmak uten at det reell alkohol der. Mm. For hva da? Ja, det som jeg tror, altså, det sånn der, har du prøvd å drikke koffeinfri kaffe? Ja, så vidt. Ja, hva synes du om det? Nei, det for meg kaffe, ja, kaffe altså litt rusmiddel på en måte. Ja, ja, definitivt. Det det. Definitivt. Det er mange som tenker at liksom, alkohol ikke et rusmiddel, kaffe ikke et rusmiddel. Men det jo litt sånn, jeg får noen ganger litt følelse at hvis det flytende, så det ikke et rusmiddel. Hvis det et eller annet stoff eller et eller annet sånt, når du røyker det eller et eller annet, da det rusmiddel. Yes. Men hvis det flytende, så det kaffe eller alkohol, da det greit. Jeg tror de fleste tenker på at alkohol som et rusmiddel, men koffein tror jeg de fleste tenker er noe som er bra for kropp og sinn og holder deg i gang og gjør deg bli og gjør deg omgjengelig med andre og at det bare oppsider. Da. Ja, men det litt spennende med rusmiddel. Skal vi stoppe litt for det? Det litt spennende med... Ja, gjerne, kjør på. Ja, for det litt spennende med... Jeg synes rus... Det interessant med rus, fordi på engelsk har de ikke egentlig ordet rus. Og heller ikke rusmiddel. Nærmest det high, eller så bruker man ofte intoxication. Mm. Men det jo veldig... Det jo en gift, toxic. Yes, yes. Så der det veldig sånn, der har man veldig vridd på at okay, det en intoxication. Men på norsk så har vi rus, og vi har rusmiddel. Ja. Og det også spennende at vi bruker ordet rus også om endrede mentaltilstander, når de ikke er forårsaket av at du tar et middel, men det kommer av et eller annet. Altså du kan ha en lykkerus, kjærlighetsrus, som på en måte kroppens sånn selvrusing. Da. Mm. Så den på en enhver endring eller vridning da, av hvordan bevisstheten vår funker av følelsene våre, det kaller vi en rus, uavhengig av på en måte hva som årsaken til den, eller hvordan den frembrakt. Det synes jeg en fin ting med det norske ordet rus. Jeg synes det det er mye dårlig norsk ruspolitikk, men det er i hvert fall bra vi kaller det ruspolitikk. Da. Men det en skjønnmaling av at vi da både kan ha lykkerus, kjærlighetsrus, og alkoholrus, og kokainrus, og heroinrus? Altså det jo det en skjønnmaling av et begrep som det norske språket nesten har alene, eller? Jeg vet ikke om den har det alene. Jeg tror rus også er koblet etymologisk til det engelske rush. Altså en sånn rus. Ja. Men jeg vet ikke om det skjønnmaling, eller om det en mer riktig beskrivelse, kanskje. Mm. Jeg vet ikke. Vi kan jo si at kjærlighet gjør blind, og rus kan jo være negativt. Det jo ikke slik at rus et sånt veldig tydelig positivt ord på norsk, heller. Mm. Det bare at det kan brukes både i positive og negative sammenhenger. Mm. Det ikke en sånn, det ikke toksikk nødvendigvis. Det noen snakker om rusgift på norsk også. Ja, rusgift. Rusgift. Foreningen mot rusgift, eller hva de kaller seg. Er det en forening, det? Ja, det det. Det veldig mange sånne foreninger. Er det det? Ja, det veldig mange under den aktiske paraplyen. Mm. Så det fryktelig mange forskjellige sånne totalavholdsforbund og alt mulig. De burde også ta koffeien under paraplyen sin, da.
det burde de kanskje gjort. Og så har vi på andre siden så har vi jo norsk, det forferdelig langt navn, Norsk Nytelsesmiddelarbeiderforbund. Nei, dette her sånn frivillige organisasjoner, eller får de støtte og sånt? Nei, dette jo en, dette jo en slags, jeg vet ikke om de fungerer som en fagforening, eller hva de gjør, ja. Eller en sånn organisatorisk, altså, de er like ved Jungstorv i Oslo, faktisk samme kvartal som Sentrum politistasjon. Okay. Skal man se opp på toppen der oppe, så ser man, der står det norsk, og så er det et veldig langt ord under, som altså er Nytelsesmiddelarbeiderforbund. Hva er det, gamle arbeiderklassen da, sin forening for å kunne liksom, nyte en god øl? Ja, men jeg tror det er for de som tilvirker det. Okay. Det er Nytelsesmiddelarbeiderforbund, så jeg tror det handler om de som jobber i bryggerinæringen og sånn. Ok. I hvert fall det jeg har tenkt at det er. Mm. Eller at det kan hende dette også er på, de heter arbeider, da kan det ikke være på arbeidsgiversiden, da må det være på arbeidstagersiden. Det i hvert fall ikke noen mellomledere som kommer inn i de der rommene der. Nei. Men så tenker jeg, for faen, for sånn forening, for det går rundt, liksom, sånn, de har skilter og husleie midt i Oslo sentrum, og så, hva faen er det? Hvor er de får inn pengene sine? Altså, hva er det? Så alle de her ordnene og alle sånne der foreninger som driver og okkuperer zoner ute kring Oslo sentrum, jeg skjønner ikke. Det er Fimerlosjen for eksempel. De har jo, litt av et bygg rett ved siden av. Ja, altså, Storsinget. Der, uten vinduer nesten. Den er freaky. Ja, det er freaky. Kjenner du til liksom, noen av... Kjenner du mange frimurere og sånn, eller? Jeg kjenner noen frimurere. Ja. Er det så spennende som vi på utsiden vil ha det til? Jeg vet ikke. Jeg er ikke frimurer. Så jeg har jo hatt litt sans for frimurerne tidligere. Altså sånn ved grunnleggelsen av den amerikanske republikken på en måte, i opplysningstiden og sånn, så var jo frimurer liksom et sånt, tror jeg var en force for good i samfunnet. Med liksom å ha litt sånn, med der det er liksom, når det i samfunnet ellers er et, på å si kanskje et ganske brutalt monarki som slår hardt ned på kritikk og sånn, så det å på en måte ha litt sånne, loger hvor man kan komme inn og diskutere hvor ikke alle får komme inn, slik at du kan ha viktige diskusjoner. Det kan hende det på en måte var den tidens podcast på en måte. Ja, det er interessant. Veldig interessant måte å se det på. For, altså, jeg har jo sånn, mitt sånn forunntatthet til disse logerne, at det er litt sånn som av mye kultur, at alt veldig, er veldig drevet av menns lyster og sexlyster og mye sånn hor. Mye sex og hor, og mye sånn ritualer og faenskap. Men da blir det jo homoerotisk i så fall da. For disse, veldig mange av disse losjene er jo bare for menn. Ja, ja, det er bare for menn, men altså, det er jo sånn der jeg ser form at liksom, det er bare menn der og innleide kvinner. Og så på en måte liksom, form av ritualer og liksom, mye styr. Og jeg er litt sånn... Ja, litt sånn... Jeg har sett noen filmer som dramatiserer. Ja, det er vel kanskje... Hvor du har sånn rituell... Yes, ja, jeg har litt sånn spirituell, ritualt med noen sånn kvinner og menn som står liksom. Og, så det er litt sånn... Men også på en måte at det er en del som er sånn intellektuell del, samholdsdel, lojalitetsdel, prosjektdel, og så kommer det noe sånn... Når menn samles, så er det alltid en nytelsesdel, så er det da rus, sport, eller er det kvinner? Jeg tror ikke det er sport, men det er kanskje en kombinasjon av de to andre, jeg vet ikke. Nei, jeg vet ikke om det er... Jeg tror ikke det er sport, men jeg tror ikke det er kvinner heller. Jeg tror ikke det. Kanskje tidligere, men kanskje ikke nå, men... Nei, jeg vet ikke. Jeg tror litt av poenget også var å på en måte ha... Altså, det en sexfri zone. Eller det kan jo selvfølgelig hende at grunnen til at du ønsker å ha det bare for menn, som er i denne, er jo at da kan du jo finne på ting som kanskje konene ikke ville like, hvis de fikk vite det på noen måte. Ja. Så det kan jo hende at ja, det er en spennende tolkning. Det handler om sex. Jeg vet, på et eller annet nivå så er det sånn, når menn samles, så er det sånn, man ender jo opp på en eller annen måte å snakke om sex, enten om, på det sted du er i livet da, eller... jeg tror det er et eller annet der. Jeg tror det er et eller annet der. Men snakker mye om sex? Jeg vet ikke. Det varierer veldig. Noen menn er jo totalt uinteressert i å snakke direkte ukomfortabel. Jeg har jo gjester her som jeg prøver, som jeg vet er litt ukomfortabel å snakke om sex, og da er det så gøy å sette det sånn som Asle Toje, for eksempel. Han vrir seg stolen når vi snakker om sex, så det er gøy å bare sånn, tappe litt inn på det. Men det er jo flere sånne loger, da. Mm-hmm. Og jeg har bladet sånn Odd Fellow-logen og sånt. Ja, sært navn. Ja, veldig sært navn. De er på Nationaltheatret, er det ikke det? De har fått... Det er grå huset. Som er på en måte litt over Nasjonalteatret, eller stasjonen. Og så har de skilt opp rett ved Nasjonalteatret, den stasjonen der, hvor du ser opp på det samme bygget som Saga Kino. Ja, nettopp samme kvartalet som det de er i. Ja, ja. Og der tenker jeg sånn, dette er voksne mennesker. Der tror jeg just det faktisk kvinner har adgang. Det tror jeg også. Modernisert seg såpass, men
skal helt ærlig med at jeg tok opp en, jeg var på besøk hos noen som var Odd Fellow, og da tok jeg sneik opp et hefte. Det skal jo ikke være lov til å vise frem på en måte de indre hemmelighetene og gangen og hvordan ting fungerer der. Alt jo veldig som på en måte, det som skjer i losjen, det blir, forblir i losjen da. Men så tok jeg opp den manualen og bladde i det, og det var veldig sånn voksen gutteklubb på en måte. Sånn samholds, og veldig sånn store tanker om at du skulle diskutere samfunnsendringer og gjøre bygda bedre og sånne ting, men det var også veldig sånn typ internt sånn avlukk. Ja, ja, det jo kanskje, jeg tenker veldig mye sånne, veldig mye samfunnet fungerer liksom støyfiltre. Mm. Vitenskapelige publikasjoner, du orker ikke å lese et sted hvor det bare er masse tull, så du vil ha bort støyen. Og det kan du jo, ved å lese kvalitetstidsskrifter, så får man på en måte tilgang til det uten all støyen. Og akademia er litt støyfilter. Mm. Jeg ser for meg at kanskje det har vært litt sånn poeng også med frimurologen og litt andre ting da. At du kan på en måte litt sånn, som podcaster kanskje da, liksom være ærlig, gutte rett til det som er viktig. Ja. Rydde bort det å måtte passe på at ikke det du sier skal kunne mistolkes av noen et eller annet sted. Altså du kan, jeg ser for meg at kanskje det har vært litt av poenget, men jeg vet ikke hvor mye poeng det i den nå, altså. Hvis jeg er seriøs på det med Lorsen, så tenker jeg at det er nok et sånt intellektuelt samlingspunkt på mange måter med likesindere og folk med titler og høyere utdannelse, eller som samles et sted og kan diskutere alt fra filosofi, samfunn, politikk. Men også da tenker jeg sånn, det jeg virkelig tenker Lorsene, sånn at de har overlevd er at jeg får en følelse at dette er også mennesker som har lyst til å hjelpe hverandre og kan bli en slags sånn nepotismemaskin at du jobber i den sektoren, jeg jobber i den sektoren kan vi på en måte få noe ut av hverandre her, noe beskyttelse eller noe samarbeid, noe pengeoverføring, makt der ligger tror jeg en del veldig mye ting og det det også man tenker med friluftsrørelsen som i forhold til sånn rettsvesenet, politiet politikk, hvor er disse båndene? Altså er det egentlig bare korrupsjon på en måte? For det ønsker man jo ikke at det skal være. For hva er definisjonen på korrupsjon? Må det være da, økonomiske motiver? Altså, eller kan det være sånn type bare maktoverføring? For nepotisme er jo en myk form for korrupsjon på sett og vis. Ja, det betyr egentlig nevøstyre. Altså du gir det jobben til nevøen din. Nepotisme? Ja. Okay. Så det er jo på en måte at du bruker familiebånd og gir jobb dit og sånn. Ja. Men jeg vil jo tenke at det å på en måte systematisk gi fordeler da, til dine venner og slik, om det vi regner som korrupsjon juridisk, det vet jeg ikke. Men det vil jo grense til, det. Men jeg tenker jo at hvis jeg skal tenke også litt positivt om det, så må det jo være altså, noen frimurer, Benjamin Franklin for eksempel, viktig founding father i USA, han var jo en frimurer. Og jeg tror det var viktig for at den revolusjonen skulle skje, men da var det også en tanke om at vi er kanskje ikke fullt så bevisst om religion som vi har vært tidligere. Vi tror ikke på alt dette her sånn, men vi trenger ritualer, vi trenger samlingspunkter, vi trenger på en måte kombinasjon av på å si, litt filosofi og litt estetikk, og vi trenger på en måte, vi trenger en måte å liksom organisere ukene, året på, et sted å holde sammen. Og at kanskje en sånn slags sekulær utgave av et trossamfunn, ja. Der vi ikke nødvendigvis skal tro på en treenighet eller tro på ditt eller datt, men kan på en måte møtes da, og ha et slags, altså hvis loger kan fungere som det, så tenker jeg da at det er jo, det kan det være noe i. Dette er jo et veldig stor paraply, stort tema, som du også har brukt stor del av livet ditt på, er liksom dette her med religion, sekulær utviklingen. Altså, dette er sikkert noe du har problematisert og diskutert i det uendelige, altså, men hva er ditt forhold til religion, og ser du at religion har en plass i samfunnet fortsatt? Vi ser mitt forhold til religion. Altså, jeg hadde et litt sånn anstrengt forhold til religion da jeg vokste opp. Litt fordi jeg er homofil, og det å være det på en måte kristendommen som jo er religionen, gjør jo at man da tenker litt om, er dette, den Bibelen er ikke så veldig, veldig hyggelig på akkurat det punktet. Når var du liksom ble enig med deg selv at, ok, nå vet jeg at jeg er homofil? 15-16, tenker jeg. Okay. Da var det på en måte helt sånn. Helt entydig. Entydig? Da var det helt entydig, det var ikke noen tvil engang. Så hadde jeg jo tenkt det tidligere også. Jeg fortalte visst nok moren min at jeg er homofil, jeg var sånn 5-6 år eller noe sånt nå. Ok, ja. Så hva sa du da for at du bare sånn, visste du var kjærlighet var tiltrekkelse i hele tatt? Nei, jeg var visst på et eller annet sånt samlingssted hvor det var en klovn eller noe som sto og som sikkert lagde sine ballonger og slike ting, og som
på å si, var noen barn som kom opp på scenen, og så spurte en av de, spurte hva han heter, og gammel den her, og så spurte også klovnen om, ja, du gift til et barn? Til disse barna som kom opp, du gift eller ikke? Og de var jo 5-6 år de også. Mm. Og da hadde jeg vist, fortalte jeg vist moren min at jeg, da, hvis han spør meg om det, så skal jeg si at nei, det er jeg ikke, fordi jeg er homofil. Ah. Så jeg var en... Du skjønte hva det innebar å være homofil? Jeg tror jeg skjønte... Jeg hadde i hvert fall et visst ordforråd da jeg var liten. Okay. Jeg ble kalt professor på barneskolen. Så jeg føler at jeg liksom har vært opptatt av ord og tenkning og hva ting betyr og sånn. Mm. Jeg tror jeg skjønte det også relativt tidlig. Ja. Men da var det liksom litt sånn ufarlig da, for da hadde det liksom ikke... Eller jeg vet ikke. Mm. Men nei, det, jeg tror jeg skjønte det ganske tidlig også. Men ja, derfor meldte jeg meg ut av statskirken da, da jeg var 16, tror jeg. Okay. Og med litt sånn henvisning til tekststeder i Bibelen og sånn. Ja. Og jeg fant ut at selv om han dog ikke er homofil, så fant jeg ut at Einar Dueng i Bøen, som jeg lagde Bibelpodd med, Ole Martin Einar leser Bibelen, han også, da han var 16 år, meldte seg ut av statskirken med et brev til den lokale, med, på å si, lokale kirken, kirkekontoret, med bibelsitater han var uenig i. Så vi var veldig like der. Yes. Til å ha gjort liksom, akkurat det samme. Mm. Men jeg har jo en fascinasjon for deg, religion likevel. Mm. Og det var litt grunn til at jeg lagde den bibelpodcasten også, hvor vi også går gjennom hele Bibelen. Nå er vi ferdige. Nå har vi gått gjennom hele Sulamitten. Hvordan, hva sitter du igjen med etter å liksom, ha lest linje for linje og tatt for deg liksom, verdens mest kjente bok? Jeg har jo lest mye av den fra før. Jeg er faktisk utdannet religionslærer, egentlig. Mm. Sånn teoretisk sett så er jeg det. Men så jeg har jo lest en del av den. Men jeg skal si hva jeg har fått ut av den. Det er mye der som er egentlig veldig fint, den er veldig mangfoldig, og det er veldig mye der som er veldig, egentlig ganske sekulært også. Det er mye som er fullstendig crazy. En del ting som er, altså åpningen av Ezekiel for eksempel, det er en voldsom psykedelisk trip. Mm. Men for eksempel Forkynneren og Jobbs bok er helt fremragende tekster, som står veldig uavhengig av liksom, den jødiske overordnede teologien, da. Så det er en veldig, veldig mangfoldig bok. Jeg opplever litt når jeg diskuterer med kristne, også teologer, at de har jo ikke lest hele. Og det synes jeg er litt spennende. Mm. Fordi hvis man spør dem, ja, om å si, ja, andre kongebok, eller første krønikebok, eller litt vi er rundt der, liksom, Nehemia, så er det litt sånn at, nei, det er, ja, de leste sikkert en av de studerte, liksom. Ja. Men hvis dette virkelig er Guds åpenbarte ord til menneskeheten, som på en måte, okay, kanskje ikke direkte disse ordene, sånn som Koranen skal være, men det er likevel inspirert. Da. Yes. Hvis man mener det, så må man jo lese den. Da tror jeg nesten ikke på at du tror det. Hvis du tenker at denne her er på en måte virkelig særskilt ved å være åpenbart til oss mennesker, og så har du ikke giddet å lese den. Sannsynligvis har du sett Sopranos i 2 og 3 runder, men de har kanskje ikke gjort det samme med Bibelen. Nei, og så det jeg merket litt da med at teologer, jeg trodde teologer liksom kunne Bibelen litt på rams, ja, men de kan jo ikke det. Og det har jeg lært og synes jeg er gøy. Og så det er litt gøy å kunne liksom utbible bibelfolkene litt. Det er gøy, altså, for det er jo alltid litt morsomt at sånn, dette er noe de skal egentlig kunne bedre enn deg, men får du ikke litt grann sånn turn off også at måtte, du kaller deg selv teolog? Altså, jeg gjør jo ikke det, men de andre kaller seg teologer. Nå var jeg deg som bare snakket til andre, sånn at du kaller deg selv teolog, og så er du på en måte, så kjenner du ikke så materien så godt. Altså, det er sånn, hvis du skal ha en sånn ordentlig god, når du da har liksom, dette er så frist i minnet, og skal diskutere det her med noen som faktisk har dreid livet sitt rundt teksten og religion, så forventer du nesten sånn på en måte at da skal det være på et nivå at du kan snakke med dem på ditt nivå, da. Men så må du faktisk senke det ned, fordi de har sannsynligvis kanskje ikke lest alt eller husker alt. Og det er litt sånn, jeg vet ikke, hvis noe er så sentralt i livet ditt, så mener jeg da må du jo etterleve det på et eller annet vis, holde deg oppdatert på det, og liksom virkelig inkorporere det samtidig deler av livet ditt. Ikke være en sånn overfladisk greie hvor du bare sikter til liksom, de vanlige tekstene som du husker, eller, og så videre. Nei, det er viktig å ta ting på alvor. Og ta ideer på alvor. Ideer er viktige. Men for eksempel, jeg kan nevne en ting da, fra den bibellesningen. Mm. For meg ble det ganske, ganske tydelig, og det har jeg spurt noen teologer om. Jeg har lest om profeten Elisha. Mm. Det er vel i andre kongebok, tror jeg, hvis jeg husker riktig.
Og jeg synes det kommer ganske tydelig frem I teksten at at Elisha utsetter unge gutter for seksuelle overgrep. Ganske tydelig synes jeg I teksten. Mm-hmm. Det kommer ganske at han har sine måter å liksom helbrede unge gutter på, som å gå inn på rommet deres og så låse døren til rommet, så legge seg opp på dem. Og så står det altså med hendene mot med hånden mot hans hender og munnen mot hans munn. Mm. Og dette driver han med på litt sånn ymse måter. Og når han kommer ut på gaten så det unge gutter hater ham. Mm. Og kaster stein etter ham og sier kom deg vekk, kom deg vekk. Og sånn dette alltid bare fremmet, så begynner man med at I hvordan profeten Elisha ganske mindre profet, men likevel, hvordan han da fremmes, så det at han, helbreder jo unge som syke. Mm. Men, og det til tross for mangelen på takknemlighet, for de jo bare sur på ham og kaster stein på ham og sånn. Så han på en måte den heroiske liksom, hjelperen da. Akkurat. På, ja, på tross av, av alt dette. Så jeg synes Elisha kom veldig dårlig ut da jeg leste Bibelen på en måte, bare så på hva som står der liksom. Og det tenker jeg det burde noen ha tenkt på. Ja. Og så synes jeg Paulus fremstår som en drittsekk. Ok. Virkelig. Så, vi tar ut på Paulus, for den der med å helbrede, altså bare så det så mange lag her, altså bare helbrede I form av på at det en seksuell driver der I bunn, altså det en seksuell oppside, at på en måte, ok, du helbreder gutter, men du får også ha sex med dem. Ja, det ikke gitt at... Han helbreder dem jo ved å legge seg på dem. Det står jo ikke at det skal være å ha sex. Nei, det står vel ikke det, men det vel ganske godt for at sånn typ det... Det på en måte en ting jeg ikke skjønner. For, liksom, for oss I, det moderne, altså, I den verden vi lever nå, så jo det sånn typ... Det pedofile, og det normale. Og så det den her historiske, virker som alle menn med maktposisjoner fra antikken, og sannsynligvis lenge, lenge før det, så det den her tiltrekkelsen av unge gutter, som bare som jeg synes veldig pussig, at liksom, uansett liksom på, om du kunstner, politiker, matematiker, altså så virker det som gjennom alle slags tekster og, og levninger man har liksom tilgang på, så liksom det her med unge gutter liksom inne der som en mix, som en rus, som en nødvendighet for, på det seksuelle nivået. Altså, det ikke, og det synes jeg på en måte, hva det liksom, det sa jeg til Asle Tøye, hva det liksom historisk sett med menns trang til liksom å ha sex med stramme tenåringsgutter? Da blir han helt satt ut av nesa. Jeg skjønner. Men, du skjønner, men så hva jeg skjønner, men, og da tanken, ikke sant, dette jo da, en ting på en måte blant homofile, så det noen som liker, liker tenåringsgutter, noen liker, liker eldre menn, men her tenker du da blant folk som presumptivt heterofile ellers, men akkurat for, de liker også unge gutter. Yes, og det liksom, jeg vet ikke om det på en måte du kommer til et stadie, som, om det noe, at dette her som går inn på, liksom, legningene så på en måte binære som, vi skal ha til at det heterofil, så det sånn og sånn og sånn, eller at det typ at når du kommer opp I et visst seksuell erfaring, eller på et visst maktnivå, så det sånn, det noe med, liksom, med en renhet hos unge gutter som ikke finnes hos jenter? Jeg vet ikke, det det jeg prøver å bli litt klok på, altså, hva det som vet, driver ned I det her? Jeg vet heller ikke, Nei. Men... Det kan jo være at det liksom det sex mellom menn og mann og kvinne har jo vært veldig på en måte tillatt og institusjonalisert, men også veldig, veldig regulert. Som noe som, hvis man gjør dette, så kan du ha graviditeter, du må ha giftemål, du har, du har familiene som da har en slags allianse på en eller annen måte. Høy risiko. Så, ja, høy risiko. Og at på en måte I en del samfunn som litt patriarkalske, så har du liksom veldig sånn to lag. Det har du jo sikkert her også, men du har de kvinnelige, så det de mannlige. Ja. Og de mannlige har på en måte sin ting, de har frimurologen, og de har sine, forskjellige arenaer, liksom. Mm-hmm. Men det å på en måte tre over liksom, til det andre laget, at der det noen. De sitter og snakker med de andre der igjen, og det blir mye trøbbel. Og så kan man ha en sånn mer intern ting, kanskje det mer et eller annet sånt trygt, likt, altså det ikke en sånn nå bare spekulerer jeg også. Ja, jeg tenker, kan det være, det handler om eierskap det her da? For jeg kan se for meg at en, ung jente jo I eierskapet av sin far til hun blir gifta bort eller blir, voksen, så hun eierskap til den du blir gift med sånn patriarkalsk tankegang historisk sett da. Og det jo synlig I giftemål I kirken også. Ja. Det jo en far som leder henne opp og leverer henne over til den andre mannen. Ja, det der det sprøste, det tenkte jeg aldri på. Og så hun ofte tildekket. Så det, ja, altså det, du har et sjal, bruder, eller et slør,
Så det jo en det jo en slags burka eller en niqab på en måte. Altså overlevering fra en mann til en annen, så den hvit for å symbolisere jomfruelighet. Det skikkelig guffent. Det noe av det sånn dårligste samvittigheten jeg har, liksom, for at jeg ikke sa ifra til svigerfar at jeg skulle at jeg fridde til datteren hans. Vi hadde vært sammen kjempelenge, så vi ble gifta liksom, etter sånn 13 år. Og da var det sånn, da det gikk opp for meg, liksom, etterpå så tenkte jeg sånn, for jeg har jo to jenter, og da, når jeg så på mine egne jenter, så tenkte jeg sånn, herregud, jeg jo deres første store kjærlighet. Og det på en måte, det jo, jeg ikke interessert, altså det er meg som den største kjærligheten inntil tenåringsverden, til de blir voksne, så skal da en annen mann overta den kjærligheten. Altså det er en annen mann som kommer til å få større plass i kjærlighetslivet deres enn meg. Mm-hmm. Og da skjønner jeg den, da skjønte jeg den, ok, nå forstår jeg hvorfor liksom det ritualet at far leder datteren sin opp, gir hånden hennes til den som nå skal liksom, forvalte hennes liksom kjærlighet, altså forvalte kjærligheten her, altså det er en sånn kjærlighetsovergang som er liksom både litt vakker og litt trist, men så jeg skjønner hele den greia, og jeg tenker sånn, ah, det derfor liksom man alltid har sett på filmer liksom at svigersønn og svigerfar setter seg ned liksom i solnedgangen, tar seg en øl og knytter, det vil liksom slå hverandre litt i skulderen, og så sa jeg, ja du, jeg skal fri til datteren din, så bare sånn, så ser de på hverandre, og så er det en klem og bare, ja, det kunne ikke vært noe bedre enn deg, ja. Så da skjønte jeg liksom den, jeg skjønte aldri den overgangen før det da. Så det ett land på det, og det kan jo være litt den der historiske vi snakker om, at man har sett på en ung jente som eierskap til sin far og familie inntil hun blir gift bort, at gutter da er en da flytter hun inn i den familien, ikke sant, og får forpliktelser overfor den nye familien som hun nå er en del av. Og da er de unge guttene på en måte litt sånn frittvilt, der er det ikke sånn, der er det, altså de er frie, som unge tenåringsgutter er frie, så du kan herje og kose med som du vil da. Ja, de blir gravide. De blir heller ikke gravide, så det veldig lav risiko, og de er ikke under på en måte eierskap. Nei, så hvordan, nei, nettopp det, så det kan jo være. Men nei, det er, nå har vi vært igjen med mange temaer, du, på ganske kort tid, men det er veldig fint. Ja. Ja. Nei, men, vi var vel litt på religion, og yes. Ja, jeg synes jo religion er spennende, og jeg har vært gøy å lese Bibelen, og jeg ble veldig fascinert for noen år siden av jainismen. Okay. Har du hørt om dem? Nei, jeg har ikke hørt om det. Nei, det er en gammel indisk religion. Den er like gammel som, eller kanskje litt eldre også, enn buddhismen. Hvordan skriver du det? J-A-I-N. Ok. Jain. De er veldig kule. Mm. Noen har kanskje sett dem, noen av dem går med sånn munnbind, for ikke å puste inn insekter og sånn. Det har de gjort lenge med sånn der pappsak foran. Interessant. Også, og ja, munker og nonner da, som da feier gaten, veien foran seg med en sånn liten kost for å være helt sikker på ikke å tråkke på insekter og ikke skade levende vesener. Mm. De er alle vegetarianere. Samtlige jainere er det. Og de er vel en sånn 6-7 millioner av dem, tror jeg, i India. Okay. En relativt sånn rik, litt sånn som på en måte litt sånn som jøder i Europa på en måte har vært. Mm. Altså en slags sånn, de er spredd litt rundt, og har formerer seg med hverandre og veldig de har vært veldig lite spredning til på å si vestlige land, fordi det har vært i hvert fall ikke helt nylig, og det er vel stort sett også fortsatt det, forbud for de munkene og nonnene å reise med motorisert transport. De skal gå. Mm. For ellers så skader du på å si mikroorganismer og slike ting, indisk, og det skal du ikke gjøre. Indiske loffer altså. Ja, og noen av dem, det var på en måte to sånne hovedretninger da innen jainismen. Okay. Shvetambara og Digambara. Mm. Og Digambara-munker, de går nakne. Mm. De skal ikke ha noen tilknytning, de skal ikke eie noe, de skal ikke ha noe, de skal ikke være redde for noe. De skal bare akseptere. Og det å ha klær og sånn er da heller ikke noe du da kan ha. Så de bare trasker rundt i India, og er på en måte veldig fattige, og bare får mat av der de kommer da. Og har lov til å gå nakne rundt i hele India. Det er egen lovgivning for det. Er det sånn hardcore stoicisme nesten? Eller? Ja, på en måte kan man si det. Men de er veldig opptatt av ikke, det er en form for stoicisme kanskje, men de er, altså stoicisme er jo ikke så fryktelig opptatt av ikke å påføre skade på andre. Okay. Det er ikke en veldig sånn, stoicisme er jo en sånn romersk, i hvert fall det ble med Cicero og Seneca og sånn. Mm. Men de skal ikke påføre lidelse på noen. Og, så de er veldig, veldig fredelige. Og de har jo da,
de har jo eksistert i sånn 2400 år i India. Mm. De har fortsatt ikke vært i væpnet konflikt med hverandre. De to på de delene. Ja. Det er jo ikke sånn man kan si om sunni og shia, eller om protestanter og kristne og katolikker og sånn. Yes. Nei, de har vært skilt da i 2500 år, cirka. Wow. Veldig, veldig kule. Jeg var i India, og i 2016 så fikk jeg kom inn på et sånt program hvor jeg fikk for vestlige forskere, hvor vi fikk bare bo på forskjellige sånne giant-templer og dra rundt på giant-steder i å forsøke å lære grunnleggende sanskrit. Det gikk ikke, men vi da reiste rundt forskjellige steder i India og bodde der i 6 eller nesten 7 uker. Mm. Det var kjempegøy. Og da fikk jeg veldig sansen for den religionen her, da, som er på en måte kanskje stoisk, men også litt sånn utilitaristisk. Okay. Du skal prøve å liksom minimere lidelse. Vi skal ikke påføre lidelse på noen. Liksom. Det er helt forferdelig, vi kan ikke gjøre det. Vi burde ha en verden som ikke bare har visket ut alle lidelser. Buddhister vil jo gjerne på en måte ha et sånt nirvana der det ikke er noe lidelse mer. Yeah. Men jainerne er veldig tydelige på at vi skal ha ren nyttelse. Så lidelse, da snakker vi da om en måte fysisk og også psykisk lidelse. Altså det er i form av at du skal ikke drepe, du skal ikke forulempe andre, du skal ikke være egoistisk sånt, og andre får nedsidene, den type ting. Jeg er veldig vanskelig for å skjønne hva lidelse er hvis det ikke er psykisk. Altså det er en opplevelseskvalitet. Mm. Så det er jo at andre ikke skal, altså du skal ikke på å si være voldelig eller forvolde skade på andre. Mm. Og da er spørsmålet om det er det viktige i seg selv, eller om det er lidelsen. Slik jeg tolker det, så er det på en måte at det skal ikke være, du skal ikke få andre vesener, og heller ikke deg selv, da, til å lide. Mm. Du skal gjøre ditt aller beste for ikke å være liksom aggressiv og la deg rive med av følelsen. Sånn sett har det likheter med stoisisme. Fordi de tenker da at hvis du, de tror på reinkarnasjon, som de fleste indiske religioner gjør. Mm. Og da er det sånn at sjelen vår, da, den tenker de, den sjelen, det som er kroppene våre nå, det er sjelen vår som sitter fast i den materielle verden. Mm-hmm. Og da får vi masse lengsler og drifter, og vi får lyst på det, og vi gjør sånn, og vi er på en måte veldig investert i den verden, da, og slik de ser det. Så det vi da gjør, er at vi bare setter oss mer og mer fast i den materielle verden. Det er litt som at du har et insekt som har kommet inn i et spindelvev, og jo mer det bare herjer der sånn, jo hardere sitter det fast i det materielle. Mm. Rundt seg blir mer og mer bare vridd inn i og ødelagt av det. Så man skal jo prøve å da kultivere en sånn en slags stoisk ro, eller en sånn altså ikke bare gi etter for det man har lyst til her og da. Mm. Og da bidrar man til at en sjel blir på en måte glattere, slik at den ikke fester seg i all denne materien. Yes. Og hvis du har gjort dette over mange liv da, etter hverandre, så kan du da sveve opp til toppen, og av universet bli helt fri fra materie, og der er det bare bliss. Dette er jo selvfølgelig et svært tvilsomt metafysisk verdensbilde, men jeg synes de er veldig fascinerende, veldig fine, og den type religion har jeg sans for. Så reinkarnasjon er jo en veldig, altså det er jo en hendig måte å få folk til å oppføre seg på med en belønning i den andre enden. Sånn type at hvis, det er jo ikke så veldig ulikt himmelen, sånn type at hvis du står på i livet og er ærlig og snill og gjør tingene dine, så får du belønningen din etter livet. Men ja. Det som er på en måte liksom, det store forskningen, det har jeg tenkt litt på. Altså, den belønningen etter at, det virker for meg som at gjennom alle tider så har vi etterstrebet å leve gode etiske liv for å få belønningen vår i himmelen, i reinkarnasjon, whatever, hva som kommer etterlivet. Men nå så jobber vi for at få en belønning i pensjonsalderen. Nå jobber vi for å få en god alderdom. Dette er det vi strever mot nå. Vi er snille og gode og jobber for at vi skal kunne leve fint fra vi er 60 til 90. Mm. Og det er jo en kortsiktighet i forhold til hva man har tidligere. Fordi okay, man kan tenke at et etterliv, da kan du komme til et helt annet sted, et paradis eller hva det skal være. Mm. Eller du kan være med en mer sånn dennesidig utgave av det, som jo er reinkarnasjon, hvor du kommer tilbake igjen akkurat her, ja, som kanskje et annet menneske, eller kanskje som et annet vesen også. Kanskje som et dyr. Og da, så det gir jo deg en grunn til å være veldig langsiktig, for da må du må passe på. Men jeg har litt sånn for det også, at vi har den tanken, ok, hele verden som helhet, eller menneskeheten da, vi må passe på at vi kommer oss i en god retning på lang sikt.
Og det klarer vi jo ikke hvis vi bare skal bli 90. Så jeg tenker jo den, jeg jo litt fan av det som kalles long-termism, mm. så vi skal være opptatt av hvor er det menneskeheten er om 100 år, 1000 år, mm. og prøve på en måte å være gode ancestors for de som kommer etter oss. Og det jeg begynner å se egentlig litt at den måten å tenke litt sånn langsiktig på, den ligner jo litt på litt religiøse tanker egentlig. Mm. Hvor man skal prøve å liksom få en fremtidig tilstand ja. Som er kjempebra, og det er kjempevanskelig å komme dit, og vi har mange tilkortkommenheter nå, men vi må gjøre vårt beste for å på en måte dulte verden i riktig retning. Jeg tenker jo ofte sånn at kunnskapsoverføringen, når folk ikke levde så veldig lenger, hvis la oss si du levde 20-30 år, og den kunnskapsoverføringen til neste generasjon på hvordan skaffe mat, lagre mat, hvordan behandler hverandre, hvordan orientere seg, hvordan kjøre en båt, hvordan overleve, at den kunnskapsoverføringen var veldig essensiell, og hvis, den på en måte ikke var, hvis det ikke fantes noen, sånn, noen mønster og struktur på det, så kunne liksom det være enden på den gruppen. Da. For eksempel at religion sannsynligvis har spilt en rolle på, også type gjennom sang, gjennom dikt og vers, også type historier, er også sånn en måte for liksom kunnskapsoverføre til de neste generasjonene. Tenker jeg litt på det sånn, da, at det har sannsynligvis gjort at at kanskje man kan, for det virker, jeg tror jo ikke, eller jeg vil gjette meg frem til at menneskeheten har vel hatt mer enn nok med seg selv å overleve i de få årene man er på planeten her, og sørge for at barna deres kommer videre, men om de har 100-årsperspektiver, det var kanskje disse strukturerne da, religion, tradisjoner, kunnskapsoverføring, som sørget for at 100-årsperspektivet var gjeldende, og så kunne man da som individ bare fokusere på ikke la barnet ditt dø. Jeg ikke lar barnet ditt dø og ikke og få det til å liksom få et godt etterliv og slik også. Da. Mm. Så jeg, det tenker jeg en av de gode ideene til Yuval Noah Harari er jo dette med at religion er en slags gamification okay. av verden. Ja. For du kan jo gamify forskjellige ting og ha sånne, du kan få belønninger og du kan rykke opp et hakk og du kan få forskjellige sånne ting. Mm. Så kan du bare gamify hele virkeligheten og hele livet ditt. Og bare følge de sånne regler du gjør, og så rykker du opp, og så møter du der, og så gjør du, ja, du lager på en måte en sånn virtual reality da, av mm. virkeligheten, hvor du bare lager et spill av det, og det er det religion på en måte litt er. Og det har jeg jo litt sans for, det kan jo være lurt å gjøre det. Mm. Jeg synes jo det er fint, jeg går inn i gudstjeneste kanskje sånn 2-3 ganger i året. Okay. For jeg synes det er, og det er jo litt sånn, det er jo litt fint, jeg går ut, det er litt mer sånn høystemt, mm. og litt mer sånn, ja, det er jo... Det er liksom en sånn, det er flott at folk møtes her. Mm. Jeg har ikke helt det forhold til salmesang som noen har. Jeg er ikke sånn kjempeglad i orgelmusikk heller, men det er fint liksom. Ja. Det er bra. Jeg var på masse seremonier med disse jainene i India. Det var veldig fint, synes jeg. Mm. Da skjønte jeg veldig lite da. Men, ja. men eller noe av det var, ble oversatt og sånn da. Men da synes jeg at disse her har jeg litt tro på. Mm. Altså, ikke at jeg tror på alt hva de tror, men det er veldig fint. De er liksom radikalt fredelige. Det høres som det der, altså, nå er jeg bare kjent med deg gjennom podcaster og det du skriver og litt sånt, men det virker som altså, spesielt disse menneskene her må resonere veldig mye med dine egne verdier og tankesett. Er du vegetarianer også? Ja. Ja. Så det må jo ha vært liksom, jeg vet ikke om det var en sånn bekreftelse av at dette her minner om mye av de samme tingene jeg står for, eller om de på en måte dro deg enda lenger i den retningen da. Ja, jeg følte plutselig at oi, her er noen som jeg faktisk er veldig enig med, mm. og som til og med er opptatt av sånne ting jeg har skrevet litt om, da. For eksempel av ville dyrs lidelse. Altså, er det et etisk relevant tema? Ville dyrs lidelse? Ja, ja. For det er ganske, de fleste dyr er ville, ja. Og livet ute i vild natur er ikke spesielt bra. Nei. Og de fleste... Hva mener du med at ikke det er bra? Altså, for det er jo det det er. Altså, dårlig livskvalitet. Mye lidelse. Altså, dyr, altså, på en måte at du hele tiden er i livsfare? Ja, du er i livsfare, du er sulten, du er syk, mm. Du har ikke noen, du kan ha brukket et ben, og du kan leve med det i lang tid, men det er konstant smerte. Veldig mange dyr dør i veldig lav alder, for det er veldig mange som har en såkalt R-seleksjon, hvor de får masse avkom, så er det noen få som overlever, ja. Hvor de andre blir spist av sine søsken, eller av andre dyr, eller de bare sulter ihjel eller tørster ihjel underveis. Og i hvert fall blant, altså nå kan man jo spørre seg, hva slags type dyr er det som kan oppleve lidelse? Mm. Er det bare liksom, er det bare pattedyr? Er det bare virveldyr, altså de med ryggrad og sånn? Må man ha et sentralnervesystem? Kanskje man må det. La oss si det bare er pattedyr, da. Mm. Så er det likevel fryktelig mange milliarder av dem. Og det er en ting som jeg har skrevet en artikkel som heter The Ethics of Wild Animal Suffering. Mm. Og det er jo veldig fascinerende med disse jainerne. De er også opptatt av det. Og de har massevis av sånne sykehus for ville dyr rundt om i India. Mm. Hvor de tar seg av dyr som er skadet og som lider. For de tenker jo nettopp at lidelse er ille,
uavhengig av hvem som egentlig har forårsaket det. Det er ille liksom, det er ille i seg selv at den opplevelseskvaliteten er ille, uavhengig av si, hvor den er lokalisert og hvordan den er frembrakt, så er den ille der og da. Noen lidelser må vi bare gjennom, fordi de er nødvendige på veien til et større gode. Mm. Det kan de også selvfølgelig gå med på. Men i og for seg så er det ille. Og de, så det er da på en måte, det er veldig gøy, jeg holdt et foredrag også om etikk rundt ville dyr for dem, nede på et sånt giant center, langt inne i Gok i India. Men det var veldig gøy, veldig fint. Og jeg følte at jeg traff folk som jeg da måtte følte at jeg delte ganske mye med, og som jo hadde ment dette her sånn kjempelenge. Og jeg hadde jo hørt om jainisme litt, jeg studerte religionshistorie og sånn, som jeg gjorde en stund, men jeg hadde liksom ikke aldri helt sånn connecta med ideene deres, men det gjorde jeg da der. Det var fint. Men forklar litt det med liksom det ville dyrs lidelse. Er det mer sånn type en slags konstatering da fra utsiden fra et intelligent vesen som oss som ser ut som, ok, dette er bare sånn det er, eller at er det nødvendig at ville dyr skal måtte lide så mye og leve stressfulle liv? Er det et ønske om å forandre naturen på noe vis, eller hva er ja, det sånn? Ja, hvis mulig. Det klarer vi nok ikke per i dag. Det er veldig vanskelig å klare å intervenere for ville dyr. Det er veldig mange av dem. Det er en ting. Og det andre er jo, hvis du prøver å intervenere, så vil du fort kunne skape problemer som er akkurat like store. Ja. Altså, vi kunne jo bare liksom... Økologi. Ja, vi kunne bare fylle liksom, paracetamol i liksom, alle elvene, bare for å prøve å døve litt. Liksom. Og det kunne hende det kanskje hadde hjulpet noen, da, hvis du har et eller annet dyr som er der som har skikkelig vondt, så får du litt mindre vondt en stund, kanskje. Mm. Men det er veldig vanskelig å intervenere på langsiktig gode måter. Og ikke minst, vi har jo... Så vi har på en måte ikke kunnskapen som trengs, vi har ikke ressursene som trengs. Mm. Vi mennesker har på en måte mer enn nok med å passe på at mennesker har det bra. Mm. Men på en måte, hvis man skal tenke som vi sa, litt mer sånn langsiktig, da, se 100, 200, 300 år frem, hva er det som hadde vært en god fremtid å sikte hen imot? Og jeg tenker jo at all ufrivillig opplevelse av lidelse er det jo best om ikke er der. Er ikke dette stikk i strid da med skal si, naturens gang, naturens virke, hvordan både altså vi som mennesker og hvordan økologien fungerer, altså mangfold av dyreliv er helt avhengig av naturens brutalitet på mange måter? Dette her er jo veldig motstridende poler, er det ikke det? Jo, på en måte. Jeg tenker jo at det at noe er naturlig betyr ikke at det er godt. Det er ikke slik at noe er bra fordi det er naturlig. Det kan hende at det er nødvendig for å få et eller annet gode som er veldig viktig. Så, og det kan hende. Kanskje det er slik at det er en viss mengde lidelse vi bare må ha for å få en rekke goder. Da kommer vi aldri under et visst punkt. For da er det noen andre goder som står og faller på det. Mm. Men likevel, vi bør jo søke å ha så lite lidelse som mulig. Jeg tenker dyrs lidelse også er ille. Men vi er kjempelangt unna igjen å kunne gjøre noe med det. Men jeg tenker jo at det beste ville jo være å ha en planet der det er ingen som lider. Og det er jo veldig annerledes enn hvordan evolusjon og biologien vår fungerer nå. Ja. Men vi gjør jo veldig mye. Altså teknologien og hva vi bruker, alt fra våre klær til vårt kunstige belysning, til bedøvelse, som gjør at bare intens smerte for veldig mange eller de fleste i Norge, er noe man ikke egentlig har så mye kjennskap til. Nei, det finnes ikke. Fordi det er ikke slik at altså når man leser liksom filosofitekster om lidelse, så er det ofte sånn, okay, tannlegebesøk og slike ting. Men de er jo ikke så lidelsesfulle de heller egentlig lenger. Mm. Fordi du har jo, men det er jo bare de siste 150 årene at vi har hatt effektiv bedøvelse. Mm. Og narkose. Det må jo være en helt utrolig asymmetri at fysisk lidelse må vel ha vært, du nevnte jo kanskje det motsatte sted, men jeg tenker også fysisk lidelse må vel ha vært den mest utbredte lidelsesformen helt opp til dags dato, for nå har vi veldig lite fysisk, vi fryser ikke, vi kommer oss unna varmen, vi er ikke sultne, vi har veldig trygge liv stort sett rundt omkring i hele verden. Nå er det jo mye mer psykisk lidelse av misfornøyd med seg selv eller omgivelsene, den type ting som på en måte preger mye mer lidelsesmønstre til mennesket nå enn før, tror du ikke det? Jo, hvis du tenker fysisk, jeg tenker jo på en måte at all lidelse er psykisk, og så kan man ha forskjellige typer opphav. Og hvis man har sitt opphav i et problem i kroppen din, da,
så det kanskje fysisk lidelse da. For du har en skade I armen. Jeg tenker på slaveri for eksempel, da tenker jeg det en fysisk lidelse, men det jo på sett og vis sant også at det en psykisk lidelse, at du har jo ikke noe frihet. Så, ja. Nei, og det gjør vondt da. Ja. Altså det at noe gjør vondt, det jo en opplevelseskvalitet. Det jo ikke en, altså du kan jo ha en skade I armen uten å føle noe, da lider du ikke. Mm. Og du kan også ikke ha en skade I armen, men likevel føle en intens lidelse på grunn av en nevrologisk skade eller et eller annet da. Eller en nevrologisk problem, eller du kan ha amputert armen, det gjør vondt likevel liksom. Og da, så lidelsen alltid psykisk, tenker jeg. Lidelse et psykisk fenomen. Så I en verden hvor det ikke var noe bevissthet, masse kropper, men ikke noe bevissthet, så ville det ikke vært lidelse. Så jeg vil tenke at det handler om hva opphavet til den. Opphavet på en måte det emosjonelle I deg selv, tankene dine, de sosiale relasjonene dine? Da kan du kanskje snakke om at det en psykisk lidelse, men lidelseskomponenten, tenker jeg, den er psykisk i begge tilfeller. Men det litt sant at, som på hva det sånt afrikansk ordtak som sier at hvis man ikke har mat, så har man et problem. Når man har mat, så har man 10 problemer. Fordi da har man... da er det så mye. Da må du, hvis du ikke har mat, så det vi skal gjøre. Liksom. Men hvis du har mat, så kan du henge det opp I masse annet rart. Og det jo litt sant. Vi jo, det kalles sånn ofte hedonisk kalibrering. Okay. Altså vi er alltid litt misfornøyde med et eller annet. Yes, yes. Så uansett hvordan det så går vi rett tilbake til et sånt nivå der vi litt misfornøyde. Mm. Og det jo for at... Og det skjønner jeg at vi evolvert for det trigger oss jo til å handle. For da gjør vi ting, ikke sant? Da sanker vi ting og bygger ting og ikke sant, trygger omgivelsen og gjør alt mulig. Ja. Og det jo et, ja, det ligger jo veldig, veldig dypt I oss at det på en måte den liksom, måten vi funker på. Det et spørsmål. Jeg gikk, når jeg ruslet ut av bastuen I sted, fyllesjuk og tenkte sånn, fikk liksom noen store, veldig store tanker jeg gikk bort og tenkte sånn, yeah. Vi skal snakke om filosofi og sånt. Så hva har filosofi og si, den type tankevirksomhet, har den noe særlig sånn, altså fordrer det en sivilisasjonsramme? At I det vi står utenfor sivilisasjonen, da, alt det bare fritt vilt, det handler om å overleve, så det egentlig ikke et rom for filosofisk eller etisk debatt, da det bare pure natur da. Overlevelse, brutalitet, komme seg videre. Men så det virker som sånn, at liksom filosofien festet I det, som fordrer det en sivilisasjonsramme for å kunne helt tatt snakke om filosofi? Det jo I seg selv et filosofisk spørsmål. Faen, det alltid svaret til filosofer. Du kommer ikke helt utenom filosofien, i den forstand at det slik at man kan jo tenke at I hvert fall en del ting er jo avhengig av at vi har en sivilisasjon. En ting på en måte arbeidsdeling, så du kan få tid til å tenke deg om og litt sånn. Og hvis du har voldsom brutalitet fra alle sider, så kan jo du selv tape og dø, hvis ikke du like brutalt tilbake, eller viser vilje til å være det. Yes. Og det rettslige ting og sånn, åpenbart sivilisasjonsinterne. Men jeg vil jo tenke at en sånn, altså å tenke rundt, ok, hva det som gjør livet godt, hva det som gjør det dårlig, hva skjer når jeg dør, har jeg grunn til å være redd for døden egentlig, finnes det en Gud? Altså, disse har jeg spesielle forpliktelser fordi noen I familie med meg, for eksempel. Altså, de tingene der jo noe du... De krever jo at du kan stoppe opp og tenke deg litt om og gruble litt. Men jeg tenker at de ikke... Altså, du kan ha relativt ville omgivelser og likevel få det. Jeg vil også tenke at det den type refleksjon som kanskje har fått oss I retning av et strukturert og fungerende samfunn også. Da. Hva tror du om valgmuligheter? Altså, jo flere valgmuligheter du har, det snakket jeg med en gjest, Kaja Melsom. Ja. Kjenner jeg det? Hun har jeg diskutert mye med på verdibørsen på NRK P2. Ja, herregud, selvfølgelig. Dere har jo en link der. Vi snakket litt om valgmuligheter, spesielt blant unge. Da. At før så kunne du jo vokse opp et sted hvor du egentlig ikke hadde så veldig mange muligheter til å komme, bli noe annet enn stedet du ble født, den familien du hadde. Kanskje du endte på båt, og det var det som du skulle gjøre de neste 10 årene. Men at kontra I dag, hvor man har så sinnssykt mange valgmuligheter, at det I seg selv skaper en lidelse at du må få til noe. Ja, for da du mer ansvarlig for hvor du havner. Nettopp. Fordi da var det opp, det mer opp til deg. Og det kan jo være, det kan gi skyld og skam, det kan gi paralysering, på en måte. Mm. Det kan være, hva I all verden skal jeg gjøre, hva skal jeg bli av alt dette her sånn? Mm. Selv jeg veldig glad for å ha de valgmulighetene, og kunne på en måte, svinge meg inn til, jeg kommer fra en familie, ingen av foreldrene mine har noe høyere utdanning,
jeg ser hvor man leser bøker og sånn da, men likevel en arbeiderklassefamilie da. Mm. Og så fant jeg ut, oi, akademia finnes, filosofi finnes, å herregud, det går an, jeg ble utdannet lærer først da. Mm. Og så var det sånn, å herregud, jeg kan gå inn i og jobbe med akademisk filosofi når jeg professor. Ja. Det er jo kjempe, det er jo helt fantastisk at jeg på en måte bare kunne, ikke bare måtte jobbe i en fabrikk et eller annet sted, eller jobbe på en gård et eller annet sted. Jeg er jo kjempeglad for det. Mm. Og føler ingen paralysering i forhold til det. Men det er jo et veldig åpent spørsmål, hvordan er det vi reagerer på det å ha mange muligheter, og en del har kanskje litt med flaks å gjøre også. Altså, har det å ha mange muligheter vært bra for deg alt i alt, eller har det ikke det? Mm. Og for noen så vil det jo ikke være bra. Det kan jo bare gjøre at de blir stående og tviler kjempelenge. Så går det ikke egentlig helt inn for noe, for de nøler litt og går litt tilbake igjen, og så plutselig så sitter du der og har begynt på 3 bachelorgrader, mm. og aldri fått fullført noe utdanning, du har ikke fått noe arbeidserfaring som er relevant egentlig. Ja. Og du har liksom ikke fått noen retning på det da, og det hadde du jo kanskje fått hvis du på en måte, du hadde tatt over gården da, eller du hadde vært skomaker som din far liksom, da hadde du på en måte, da hadde det vært et sånt løp som du kunne gå langs, og det er jo åpenbart mulige verdier i det også. Hva tenker du sånn, når det kommer til lidelse og kjærlighet og sånt, for liksom kjærlighet var mye mer bunnet og veldig mer altså på en måte fikst, ordet engelske fikst, at det var ikke sånn på en måte veldig mange valgmuligheter. Du, bunnet, det er fint ord. I forhold til dag hvor du har egentlig alle muligheter der også, så, og som også skaper en slags lidelse at du skal både finne livspartner og kjærligheten i samme pakke. Og det er ikke ofte det har kanskje ikke vært tilfelle i historien tidligere. Nei, man har kanskje ikke trodd så mye på at man får det heller, fordi man har tenkt at ok, man skal gifte seg, det må man gjøre litt av strategiske grunner, mm. man skal drive et hjem sammen med noen, og da kan det være sterk kjærlighet, eller det kanskje det ikke er det. Men hvis man, nå skal på en måte alt treffe, alt skal klaffe veldig, og alt skal treffe med bare den ene andre også, mm-hmm. og det er veldig utopisk, selvfølgelig, og veldig rart, jeg synes jo. Tror du på? Om jeg tror på. Bare fortsett, sorry. Nei, bare... Nei, du tror du på monogami? Nei. Nei. Jeg har skrevet en artikkel i Dagbladet sammen med samboeren min som heter Monogami er umoralsk. Spennende. Ja. Så, altså, folk må gjerne være monogame hvis de vil. I den forstand at folk må veldig gjerne bare være... Altså bare ha sin ene partner som de er intime med og seksuelle med. Men den tanken om at du også kan pålegge den andre å være monogam og true med å på en måte ødelegge forholdet hvis de... ellers i sitt liv, er intime med andre. Det er jo en ganske voldsom maktbruk, egentlig, som vi bare tar for gitt at det er rettferdiggjort, og som jeg synes at det er litt problematisk. Det er spennende, fordi jeg er jo en annen produsent, vi holdt på å lage en sånn dokumentar om swingersmiljø. Ja, nettopp. Og det var litt fascinerende møte med mennesker med et helt annet type syn på relasjoner enn hva jeg var vant med, og så var veldig myteknusende for hva jeg tenkte, kanskje swingerskulturen og monogami handler om, da, fordi alle menneskene jeg møtte der var oppriktig monogame by heart. Altså, ja, det skal jeg nesten til å si, det er jo en swingers, det er jo en veldig, egentlig en litt sånn monogam ting, for det er jo par som går inn i det. Yes. Det er par som er på en måte enheten der, ja. Og så kan du swinge rundt tilbake hvem er med hvem, liksom. Ja. Men du er likevel, du er to, og det er veldig hetero. Ja. Og sånn, og ja, absolutt, det er jo jeg vil se for meg, jeg er mistenkt å snakke, jeg vil tro at de egentlig er liksom, de er veldig pro-monogami, de som er svingere, og det er gudmorsomt at du har den opplevelsen. Men de var det også, for jeg opplevde det som utrolig sammensveisa, altså alle parene som var der, sånn, de var ekstremt trygge på hverandre, de hadde redd av forholdene, mm-hmm. Det var ekstremt lite sjalusi, det var veldig fascinerende å høre historiene deres, for jeg fikk en følelse av at sånn svinger, det handler om at det er et seksuelt overkåtskap, at den seksuelle mekanismen var som overbærende for hele svingersprosjektet, men det handlet veldig om at parret fant andre par, og at de sto veldig godt, de gjorde det sammen, altså de var monogame på følelser, men polygame på det seksuelle planet. Og det var, på en måte, det var null skambarrierer mellom disse to tingene her, da, men at de gjorde det sammen. Og det synes jeg var sånn interessant, at når vi snakker om monogami, så er det... Det er en enhetspakke. Altså det er både det seksuelle og det følelsesmessige og denne eierskapsbiten, at det, som du sa. Altså hvis du går ut og er emosjonelt eller seksuelt utro, så ryker det denne kontrakten her. Da. Ja, altså hvis den ene forelderen liksom
Altså, dette jo også basen som barn vokser opp I. Så hvis en voksen person bare koser litt med noen de ikke får lov av den andre til å kose med, så går hele, liksom, går hele hjemmet av dundas. Ja. Det jo veldig voldsomt. Jeg ser egentlig mer og mer på, på monogami som litt sånn chastity play. Litt sånn kinky, sånn du skal så må styre den andre seksualitet, og sånn du må være chast, du må være kysk, du må gjøre det og det. Mm. Og så det bare at du har ikke noe safe word, og du bare setter hele, det en slags sånn seksuelle rolleleken da, så setter man på en måte hele huset og barn og alt sammen på spill. Mm. Du må holde opp, dette sånn, selv om jeg måtte være bortreist, eller jeg måtte være et eller annet, for oss liksom, du får ikke lov til å liksom være intim med en annen. Mm. Men det jo veldig, det jo litt rart at du må be om, altså man, hvis man skal være seksuelt intim med noen, så må man ha samtykke fra dem. Men det veldig rart at du må ha samtykke fra noen som ikke deltar I relasjonen. Mm-hmm. Så måtte det være ens partner som I en annen by eller et eller annet. Det ikke ved, det ikke hen du må ha samtykke fra. Du må ha samtykke fra den du gjør noe med. For det blir liksom at du må ha samtykke fra foreldrene eller hva det skal være da. Så jeg synes det for meg som for meg når jeg ser på en måte monogami litt utenfra da, så blir det veldig fjernt og veldig rart. Og en ting på en måte det å jeg har en kjæreste, og han bor jeg sammen med, og jeg for introvert, tror jeg, til å kunne ha mer enn en kjæreste. For jeg, det tror jeg blir komplisert for min del. Mm. Men det å liksom skulle regulere hva han gjør, og på en måte true med å ødelegge ting hvis han har det bra sammen med noen andre, liksom, det blir veldig barnslig. Det blir litt sånn at vi kan være venner hvis du ikke venn med den. Mm. Og hvis du venn med den, så vil ikke jeg være det. For meg blir det litt sånn barnehage over det. Det en som sa til meg, altså han brukte også disse forslitte uttrykket, som det jo veldig mye sannhet I, at hvis du virkelig elsker noen, så slipp de fri. Vet ikke ja, det jo et veldig godt gammelt uttrykk, og jeg tenker det jo riktig også. Ja, og det litt sånn, han sa også sånn, at I stedet for og da, at du skal være sånn bundet sammen, og si at dette har du ikke lov til, så sa han til ham, så han forkynner at da det mye bedre å si at jeg vil ikke kontrollere deg, bestemme. Jeg her fordi jeg har bare lyst til å være med deg. Men hvis, på en måte, jeg skal ikke bestemme hva du har lyst til å gjøre. Hvis, på en måte, og jeg har ikke lyst til å kontrollere ditt følelsesliv eller ditt seksualliv. Det jeg håper på at du kan gå ut og gjøre hva du vil, men at du mest lyst, du har valgmuligheten til å gå vekk og gå ut, men du har mest lyst til å være her. Du kommer alltid tilbake til meg. Det mitt sånn drømmeposisjon da. Ja, og det jo en sånn posisjon som de som ikke, som egentlig på en måte jo alle litt I den posisjonen. Alle kan jo gå ut av et forhold hvis de vil. Og alle kan jo velge å være intim med hvem de vil også. Mm. Faktisk, man trenger ikke å få samtykke fra ens partner. Virkelig, kroppen din din liksom. Andres kropper deres, så kan de styre med. Så egentlig vi jo på en måte alle I åpne forhold på en måte. Men det jo dårlig gjort hvis du pålegger din partner å bare være intim med deg. Og så går du ut og har intim andre igjen. Det jo dårlig gjort da. Ja. Men det jo, tenker jeg, det blir jo kontrollerende og manipulerende på veldig negative måter. Men hvis begge da sånn typ at det bare oss, det meg og det deg, og vi skal ikke ha noen andre inne her, og så er ikke det en sunn relasjon det også da? Jo, begge, det jo helt fint at begge bare med den andre. Mm. Det jo helt, og kanskje begge bare vil det. Supert, det ikke noe galt I det. Mm. Men da har du ikke... truet med å ødelegge en relasjon hvis noen intim med andre. Ja. For det jo på en måte det litt sånn gjensidig sånn trussel. Det litt sånn som sånn gjensidig atomtrussel på en måte. Mm. Hvor du har sånn gjensidig avskrekking. At du gjør ikke det, fordi da går alt til helvete liksom. Ja. Og det å ha den liksom, trusselen hengende over da, jeg synes den veldig, det må være veldig ubehagelig, den en ting. Og det gjør jo at det blir veldig mye sånn mistenksomhet og overvåking og sånn. Det har du vært der, kan på å si det, kan du, har man brutt reglene på en måte. Mm. Så tenk også for det interne seksuelle I forhold også. Fordi da, det veldig mye å kreve at ens partner da, skal være på å si, alt det man trenger på en måte, kanskje av det kroppslige eller psykisk intime på en måte, og også det seksuelt intime. Da legger man jo veldig mye på ens partner. For da det jo slik, og det gjør det også kanskje veldig vanskelig å kommunisere ærlig. For du kan jo tenke at okay, man snakker om at heterofile så dårlig til å kommunisere om sex, og hva de ønsker, og hva de vil, og slik. Og hvis de I monogame forhold, skjønner jeg jo det veldig godt. Fordi hvis du I monogame forhold, og sier jeg liker det, eller jeg har lyst til det,
så sier det jo egentlig at vi må gjøre det, ellers så får ikke jeg dette oppfylt. Mm-hmm. Så du, det å dele informasjon er jo potensielt å pålegge en ganske betydelig byrde. Og den andre har jo da en grunn egentlig til å fake det også, fordi du, hvis hun vil beholde deg, og du har en eller annen fetish eller kink eller et eller annet, så er jo det kanskje eneste måte å få deg til å bli på, er jo, og eneste måte du kan få gjort dette på er jo med den, for du kan jo ikke gjøre noe med noen andre. Mm. Så du må jo på en måte bare prøve å late som du da er alt for den andre, og spille litt skuespill med det, og være, prøve å speile preferansene frem og tilbake. Og det, det er jo en veldig... det er jo mye mindre skummelt hvis monogami ikke er et sånt krav som skal henge over det. Jeg husker på når vi var og spilte den der Swingers-dokumentaren. Vi var på et Swingers-event, som var på et hotell med to overnattinger, og vi fikk gjøre litt intervjuer, men vi fikk ikke filme så veldig mye rundt der. Og sånt. Men vi ble kjent med veldig mange, og spiste middag og lunsj med noen, og forskjellige par og sånt. Og det, sånn, det kom liksom ofte en sånn snikende følelse at den ene dro den andre inn i noe som på en måte var make it or break it i forholdet. Da. Men når de satt der, så var det sånn, det er spennende, gøy, jeg synes det er gøy å se på henne, jeg synes det er gøy å se på han, og at vi har funnet noe som fungerer for oss. Da. Men det er alltid, det var aldri en symmetrisk driver på det. Da. Det var en asymmetri at den ene ville det mer enn den andre, og så var det spesielt en eldre mann vi møtte der, som hadde en kjempeflott kone. Hun var slutten av 40-årene, han var kanskje i 60-årene. Som han fortalte meg at han hadde opplevd at hun var utro, og det var, han syntes det var veldig knusende, samtidig som han syntes det var litt hot. Mm-hmm. Han syntes det var litt hot at hun var utro også, og så fant du det stedet for liksom ødelegge forhold og familie og hele pakka der, så skjønte jeg at hun hadde andre seksuelle behov enn han, da. Han ville bare ha henne, men at hun hadde behov for å spre vingene, er ikke det? Sånn, bena eventuelt? Hæ? Ja, spre bena. Og da var det, hadde de funnet det for meg at det, da, det funket for dem. Men da var det sånn, når vi kom ut på en, sånn, på en fest på kvelden, så kom vi bare sånn, hei, det var jo, der er du jo, hvordan går det med deg? Nei, det går fint, og flott kostyme da på deg, det var kult. Og så snakket vi litt, hvor er Astrid hen da? Så kikket han litt rundt og sa, nei faen, hvor er Astrid hen da? Og så litt som at, Det døde litt inni meg, og jeg så det litt i blikket hans, at han visste ikke helt hvor Astrid var. Astrid hadde ikke sagt fra hvor hun hadde gått, og så var han sånn, nei, Astrid har kanskje gått med ned på et rom da, eller kanskje skal lete etter henne. Så sånn, ja, jeg vet ikke, jeg vil ikke sette henne, så, men jeg vet ikke om hun bare går solo, eller pleier å gjøre det sammen. Nei, vi pleier å gjøre det sammen, så jeg får gå og lete etter henne da, se hvor Astrid er. Og så smilte han litt sånn tappert og gikk, og da kjente jeg bare sånn, var han egentlig... on board med dette her, fikk jeg sånn følelse. Og hvorfor må han være med på dette, vil jo jeg tenke. Hvorfor, hvis du på en måte skal lage dette ut fra swingersmodellene, som egentlig er monogam, så må jo på en måte begge være med på det. Mm. Så må begge være med på et sånt swingers-event. Da. Mm. Men det er jo helt, hvis han virkelig ikke liker å være på et swingers-event, og hvis det vi prøver å oppnå her, er at hun skal ha sex med noen andre, og han skal slippe å ha sex med noen andre, så finnes det eminent enkle måter å løse det på, som ikke innebærer at du skal late som vi fortsatt er monogame, men vi er swingers innenfor det monogame igjen. Ja. Fordi i et monogami så må ting på en måte bare passe for begge to, og da skal begge gjøre det. Og noen ting, sånn sosiale ting, må man jo det, da er man en litt sånn sosial enhet, at man også skal være det, og at det er normativt bindende, at du skal være det på det intime og seksuelle. Altså, det er veldig flott hvis det funker på en måte bra, men her ligger det jo et krav om at det skal funke, og at vi relasjonen tar slutt, eller i hvert fall kan bli ødelagt av at man ikke bare er intim. Det er jo på en måte, det er en stående trussel. Mm. Og den er jo bare virksom i tilfeller der den andre parten faktisk har lyst. Fordi hvis du vet, det er jo altså et forbud, trengs, er jo bare virksomt der noen vil, men likevel ikke tør på grunn av forbudet. Hvis begge vil, hvis begge bare vil være med den ene parten hjemme, så trenger du ikke noe regel. Hvis begge vil det, så trenger du ikke noe regel. Det er jo i fall noen faktisk har lyst noe annet. Det er jo da en regel trer i kraft. Så den regelen gjelder jo egentlig bare i tilfeller der noen har lyst, men likevel ikke får lov. Fordi hvis du ikke har lyst, så har du ikke noe å si. Ja. Så jeg synes det at vi lager sånne regler for hverandre, og på en måte styre hverandre, og på en måte styre hverandres kropper på den måten der, da, det er... Altså, jeg skal ikke si at det på en måte alltid er galt å gjøre det, men det er mye mer, tenker jeg, etisk problematisk enn og isolerende, isolerende, overvåkende og over, også kontrollerende, ja. enn hva jeg synes vi kan ta for gitt at det er helt greit.
Jeg tror, altså nu holdt jeg på å si at dette gjelder altså menn, men jeg vil helt faktisk snu det på å si at nå kommer det til liksom, definisjonen av det maskuline og feminine. Jeg tenker jo at, at man ikke, jeg liker jo ikke å koble maskuline og feminine til, til kjønnen nødvendigvis. Jeg vil si at det en veldig sånn maskulin egenskap å kanskje ha kontroll da, over for eksempel en, en kjærlighetsrelasjon. At du, det noe slags feeling av på en måte, hvis du blir for maskulin så har du for mye eierskap og for mye kontroll og da blir den der den swingers eksempel vi brukte her nå den blir veldig problematisk, vanskelig når så for eksempel når partneren din går på et rom med en annen og du ikke har kontroll, du får ikke være med på det han skal være med på swingerstreffet for å ha en viss hun kunne jo bare dra på det alene som du sa, men han med på det også for å få litt sånn kontrollen på det pakket inn i at han synes det litt kinky, men det også, det litt en sånn kontrollfunksjon i det også tror jeg, i for hans ja. Del, at det der, og det tenker jeg en sånn maskulin greie, at menn liker å ha kontroll og vite detaljer. Det var en psykolog som sa at sånn type i utroskapssaker og sånt også, så menn veldig obsesst med å finne årsaker og detaljer og hva som har skjedd, og vil ha full kartlegging av liksom, hele greia, mens kvinner mer sånn vil ha det overordnede, og that's it. Ja, så det, jeg kan, obsession. Jeg enig i og jeg tror jeg deler også at den, det å skille det maskuline og feminine fra det mannlige og kvinnelige, det tror jeg du vil få de fleste som jobber med kjønn og sånn med på også. Mm. At det er to litt forskjellige ting. Det er ikke slik at maskulinitet nødvendigvis er, altså hvis du er veldig maskulin, så er det nødvendigvis en mann, og da fungerer du som en mann, og da så jo lenger ut der, mm. og du slutter egentlig å være en mann av å være feminin. Det er jo en slags motsetning, det er jo bare latin, det maskuline og det feminine. Mm. Men ja, nei, jeg tror absolutt, men den kontrollen der da, du kan jo ikke ha kontroll på absolutt alt som skjer hele tiden. Så hvis du opplever at du må ha mye kontroll på et eller annet felt, så er jo det fordi du frykter at et eller annet ille kan skje, så det er en slags mistanke om at et eller annet ille kanskje kan skje, fordi altså, du kan jo ikke, noen prøver jo å ha kontroll på absolutt alt, mm. hvor barna er hele tiden, alt, hvem de snakker med, hvem de har venner, hvem ens kone har som venn, hvor du... men du må jo slippe på et eller annet tidspunkt. Du kan jo ikke bare ha stålkontroll på alt. Mm. Så det er spørsmålet, hvor er det den linjen skal gå da? Og det kommer jo på hvor mye tillit du har til din partner da, og hvor mye du tror at hen klarer å fatte gode avgjørelser for seg selv. Og så det, jeg tenker det ligger jo en mistillit i voldsom kontroll. Mm. Det er så mye som ligger i potten, ikke? For det er som en gang det kommer sånn barn inn i bildet, og det er hus og det er økonomi, ja. Det er naboer, det er status, det er familiesladder og hele pakka, og det er sånn, det er der... at hvis det sprekker da, så det er så, da er, og det er mye å tro på, det er kanskje det som at ekteskap, skal vi si, mangler bedre, et vanlig ekteskap er bygget opp på, at okay, ingen skal, det er løfter, og man skal ikke svike hverandre, fordi liksom, det er så mye som ligger i potten, og blant annet også et argument om at, at ekteskapet er ikke av kjærlighet, men det er for å lage en perfekt, tryggest mulig ramme for de barna du har valgt å få. Og det er jeg veldig blankt på vei enig i, men du gjør jo den rammen mye mindre trygg ved at dette går i stykker, bare ved at en voksen koser med en annen. Mm. Det er jo en unødvendig skjørhet. Så du tenker at det er den stoltheten, eller den eierskapet, eller den begrensningen, den er veldig ødeleggende for soliditeten i et ekte, altså en relasjon? Ja, og for, altså, fordi vi mennesker kan jo få sterke følelser for hverandre, vi kan ha sterke seksuelle drifter, vi kan ha lyst til å gjøre et eller annet, plutselig gjør vi det kanskje hvis vi har i en eller annen sammenheng. Det er jo noe vi vet at vi mennesker kan finne på å gjøre. Mm. Og det å da tenke at hvis det skjer, så skal hele hjemmet ødelegges. Det er litt sånn, oi, det er litt drastisk. Mm. Kanskje kunne vi unngått det, og det kan vi jo unngå. Vi trenger, man trenger jo ikke å ødelegge et hjem fordi noen har kost med noen andre. Mm. Det er ikke noen automatikk i det. Man snakker på engelsk om en sånn home wrecker, og det er jo en som har en relasjon med en part som er gift. Ja. Men det er jo den parten som velger å, altså, som på bakgrunn av at det har skjedd ureglementert kosing, velger å ødelegge hjemmet. Det er den som er en homewrecker. Mm. Det er ikke noe automatikk i at intimitet skal føre til at et hjem skal gå i stykker. Ja. Det er jo ikke gitt i det hele tatt det. Så jeg er jo veldig, men jeg kan skjønne fra tidligere at vi har de normene, gitt at vi ikke har prevensjonsmidler, og vi ikke har hatt, altså du har ikke hatt muligheten for å, altså du, hvis det er en fare for at du får et barn et annet sted, mm. som du har da forpliktelser overfor, så altså det er problematisk både for den hvis du ikke kan hjelpe til med dette barnet, og det er problematisk hvis du må bruke mye av din tid til å være et annet sted og hjelpe til med et barn der, mm. og da kan jeg skjønne
altså monogamiregler mye mer. Jeg kan skjønne at de på en måte har vokst frem, fordi det er så store ting på å si at stake, men og som har noe å si for stabiliteten og tryggheten for familien og slik videre. Men nå har vi veldig gode prevensjonsmidler. Vi har god kontroll over det hvis vi vil. Og da tenker jeg da faller litt av den på å si det som kanskje kunne rettferdiggjøre det en gang da. For ja, så jeg er jo da kommet dit når jeg ser det litt sånn, jeg opplever at jeg ser monogami fra utsiden, og jeg sa det kanskje sånn, men det ser litt barnslig ut. Jeg snakket med en kvinne som var som bedratt av partneren sin om igjen, og sa til slutt at det hun ønsket seg var jo bare en som bare var altså hennes, altså hun ville ha en en-til-en relasjon, mm-hmm. Han sa at det ville han også ha, men var liksom så svak tilbøyelig, liksom, kanskje det adjektivet, men altså type, jeg greide ikke å holde det han lovte da, at det på en måte det var de to, og hoppe over på kollegaer og fristelser hele tiden, som da liksom brøyt det tillitsbåndet fullstendig ned. Da. Så det er som, hvor er det galt av henne å ønske seg at jeg vil bare ha deg, og jeg har veldig lyst til at du bare vil ha meg. Ellers så funker ikke dette her for meg. Og hvis da ligger da byrden på at hun ikke er åpen nok til liksom å la han styre på som han vil, eller at han faktisk lyver seg. Jeg har veldig lyst til å bare være med deg også, og så lyver han om det og fortsetter liksom det kjører på siden. Jeg tenker det er problem på begge sider her, sånn. Fordi det er problemet at hun krever det av ham. Tenker jeg det man burde ikke kreve det. Eller ønsker, men ønsker da? Altså hvis ja. Det på en måte er sånn, dette er det som gir meg en god følelse at... Ja, men da må du spørre deg hvorfor gir det en god følelse da. Fordi jeg vil jo med... Hvis jeg er sammen med noen, så vil jeg tenke at okay, jeg ønsker å være med dem og gjøre fin ting med dem. Mm-hmm. Og det å ha på en måte krav og kriterier for hva du ønsker i en relasjon, altså ønsker du, er du på, eller liker du å være hjemme, liksom, så du skal spise middag hjemme 6 dager i uka minst liksom, på ettermiddagen, eller er det sånn at ja, vi går ut og drar på forskjellige ting, eller gjør litt vær for oss og sånn. Og der kan folk ha forskjellige tanker, og er du veldig glad i å sysle hjemme, liksom, så kan du ønske at noen andre også skal være mye hjemme og sysle hjemme. Mm. Det er helt fint. Men det er jo da et krav som handler om hva man selv skal gjøre sammen, og hvordan ens eget, hva man skal gjøre sammen. Og hvor mye, og hva. Men så kommer det på en måte til de tingene som noen gjør, mens de ikke er med deg, men mens de er med andre. Mm. Skal du legge krav på det også? Og jeg tenker, hvis, altså du kan jo ha krav på at din partner ikke skal gjøre ting som i seg selv er ille, altså hvis du kan ikke slik at ok, vi er sammen 5 dager i uka, da er vi sammen på kvelden, og så er du med i sånn nazi-parti den andre dagen, og da kan jeg noe med, da kan ikke jeg mene noe. Men det er jo en ting som du har grunner til å være imot. Det hadde vært galt selv om du var der også. Mm. Altså det hadde vært galt. Altså, men sex mellom voksne mennesker som er samtykkende, det er jo ikke galt. Det er jo helt greit, så det å gjøre det der borte, det blir ikke galt av at du hjemme ikke vil at det skal skje. Mm. Så jeg tenker hun her, ja, jeg kan forstå det mer når man sier det tydelig på vei inn i et forhold, enn at man sier det underveis, da litt mer sympati. Men jeg synes likevel det er problematisk, og så hva slags... Altså, man må jo ikke ukritisk ta for gitt hva man selv bare føler at det er trygt og godt med en gang. Man må jo spørre seg, ok, hva er det da? Hva er det jeg er redd for? Hva er dette med min sånn tilknytning tidligere i livet? Hva forteller det meg når jeg nå får en vond følelse av det? Det er jo ikke slik at det at noen gjør noe, du får en vond følelse. Mm. Så det betyr ikke det at de har gjort noe galt. Det kan bety det, men det trenger ikke å bety det. Det må man jo analysere. Og så synes jeg også at fra hans side, det er jo dårlig gjort å lyve om det. Fordi, ja, det er jo en bedrag for så vidt da. Men da tenker jeg at det problematiske her er jo løftebruddet. Det er ikke det at han var intim med andre i seg selv. Mm. Det er at han sa at han ikke skulle være det, og så var han det likevel. Yes. Så det er jo løftebruddet som er på en måte problematisk. Mm. Ikke intimiteten som sånn. Hva tror du sånn? Jeg har lyst til å pense over på transhumanismen og sånn... at dette måten vi lever sammen på, monogami, har vi snakket mye om sånt nå, at det det slår meg også at bare litt sånn anekdotisk eksempel som dukker opp stadig liksom, i min skal vi si, sosiale sfære, at det er veldig mange flere åpne forhold, folk som holder sammen i større grad men kjører åpne forhold, og jeg er litt usikker på sånn, hvor lenge holder sånne ting, hvor lenge holder sånne kontrakter når du egentlig har gått inn på et premiss, og så har du gått over på noe annet, fordi man ofte blir sammen på grunn av barna. Hvis det ikke har vært barn der, så hadde man gått fra hverandre. Så det er sånn der. Det virker som at det er sånn, samfunnet er endring der og sånt også. Så er det... Det kan jo være at i årene som kommer, 10 årene som kommer, at vi lever
i disse her at ja at monogami kanskje ikke blir den standarden som det kanskje har vært til nå da. Jeg vet ikke om det monogami har jo vært standarden, men denne kjernefamilien, den jo ganske ny. Hvor det altså det mor og far, ja. Og så det et eller flere barn, og de i en boenhet og sammen der. Det jo den ting som har blitt vanlig først med den industrielle revolusjonen. Da har man fått hver sin boenhet før, har man jo bodd på gårder, før det på sikkert klaner, grupper, og det har vært generasjoner som bor sammen. Du har en tante og en onkel i nærheten, du har en besteforelder i etasjen over eller under, eller et eller annet i nærheten. Ja. Man har vært mye større ansamlinger av mennesker. Da. Mm. Og det gjør det jo, så det jo utenfor det som har med det seksuelle å gjøre, men det handler med boenheten. Da. Men det veldig heftig å skulle være et altså, du har monogami, som en regulering, så har du kjernefamilien. Og monogami har vært lenge, men kjernefamilien faktisk ganske ny, at det liksom standarden. Mm. At man skal ha en helt egen boenhet, og der man, og der man ansvarlig for barn og alt det som der sånn. Og så andre kanskje på besøk litt iblant, kanskje litt hjelp fra besteforeldre og sånn, at man på en måte, man skal både, man skal ikke bære en svær familie rundt, man skal være bare de to voksne, og de to voksne skal egentlig være i full jobb. Det ganske heftig. Mm. Det veldig sånn, det er en voldsom forventning og en ramme. Er det en sånn kulturell samfunnsforsøk på et makronivå av at vi skal leve i kjernefamilie, for at det det beste for økonomien, nasjonen og barnas fremtid, og at det nå må du bare arrestere med definisjonen på liksom transhumanisme her noe annet hos deg, men bare av det jeg fant til liksom generelle definisjoner som handler om transhumanisme om å forbedre mennesket i bunn og grunn. Skal man si da ja, nå trekker du pusten, så du bare kjører på. Så, så er det sånn type at okay, kan det for eksempel være et samfunnskulturelt forsøk på liksom, okay, hvordan skal vi forbedre mennesket ved å også forbedre samfunnet og rammene? Ok, vi kjører kjernefamilie, det er det beste for både individet og samfunnet, at det et transhumanismebegrep på en eller annen måte. Nei, da blir veldig mye transhumanisme. Hvis også på en måte sosiale, politiske, altså samfunnsmessige endringer er transhumanisme, og altså forsøk på å forbedre ting på det nivået er transhumanisme, så blir transhumanisme voldsomt bredt. Okay. Så jeg tenker at det teknologiske intervensjoner som vi eventuelt kan gjøre, hvis vi kan få det til da, medisinske, bioteknologiske. Jeg tenker vi bør begrense det til det for å meningsfullt kunne snakke om transhumanisme. Transhumanisme betyr jo nettopp trans, betyr å gå over fra noe annet. Mm. Enten det transkjønn eller det transport. Det fra en port til en annen. Altså, så kan du transcendere det menneskelige, transhuman. Det et begrep som kom først fra Dante, faktisk, i den guddommelige komedie. Oh, ja. Snakker om transhumar, som at vi skal, og det jo å gå fra det menneskelige over til den guddommelige, siden da, paradissiden, der, som det står i Johannes oppenbaring, døden skal ikke være mer, ei heller sorg eller skrik eller smerte. Altså, alt bare skal, altså naturen vår skal endres. Og det jo noe transhumant i det også. Da det på en måte vår natur som endrer seg. Og endringen av vår natur, ikke bare endringen av sosiale roller og samspillet, men endringen av på en måte, altså ikke bare spillet, men endringen av brikkene. Mm. Det på en måte det. Og med vilje på en måte endre hvordan brikkene er, det tenker jeg er transhumanisme. Ok, så hva er det med transhumanisme som varmer sjelen din så mye, for dette her jo noe du snakker veldig mye om, og... Jeg ikke så veldig opptatt av det, egentlig. Er du ikke det? Nei, ikke så veldig. Men det er så veldig mange som... Altså, det er ikke noe jeg egentlig jobber så mye med, nei. Men det er noe som veldig mange er veldig opptatt av. Ja. Så det blir veldig sånn, oi, transhumanisme, oi, oi, oi. Det er veldig mange som vil snakke med meg om det. For jeg har oppfattet sånn... Jeg er ikke sånn fryktelig opptatt av det, egentlig. Å nei, ikke, for jeg tror du er en sånn talsmann for transhumanisme, eller skal vi si en pådriver for ideen at dette her er en retning vi bør gå. Men det er ikke det? Jo da, altså jeg er jo en transhumanist. Ja, jeg er jo det. Jeg mener jo at vi burde... Altså, menneskene... Det er veldig fint å tenke... Det er lett å tenke at alt er så bra med oss mennesker. Men vi jo noen korttenkte, brutale bøller i mange situasjoner. Mm-hmm. Altså bare se hva er det vi har klart å stelle i stand i løpet av liksom, 1900-tallet. Da. Mm-hmm. Hva med verdenskriger og... bare hva vi gjør med dyr, industrielt husdyrhold. Altså, vi er ikke helt gode. Vi er ganske brutale og fæle på mange måter. Tenker jeg der har religion også litt rett. Med at ja, det er noe syndig over vår natur. Vi har mye, mye fæle drivkrefter i oss, og klarer å gjøre forferdelig mye ille. Og så er det jo
det jo sånn at de fleste jo enige I at det greit å bruke å bruke teknologi til å, eller to ting folk stort sett alltid enige I. Man kan bruke teknologi til å forbedre omgivelsene våre. Så vi kan for eksempel ha podcaster og slike ting, det er folk for, og vi kan ha ikke sant, hus, vi kan ha en kunstig hudforbedring, klær som vi har utenpå, det helt fint. Det vi alle for å kunne endre omgivelsene våre. Og så vi også alle for å bruke teknologi I kroppen våre, for medisinske formål. Okay. Så lenge det terapeutisk. Hvis du syk, så det helt greit å på en måte prøve å kurere det. Altså antibiotika, eller du prøver å du renser et sår, eller du et eller annet som galt. Du har en tann som trenger reparasjon. Så hvis du på en måte kommet under normal baseline-fungering, så det greit å bruke teknologi I kroppen til å komme opp til normalen igjen. Ja. Men spørsmålet det, og så burde vi, hvis vi kunne klare det da, bruke teknologi også til å få oss opp over den normalen. Altså kan vi forbedre. Mm-hmm. Ikke bare kurere noe som sykt, men forbedre noe som friskt. Burde vi også gjøre det? Og det jo et prinsipielt spørsmål egentlig. Og det det som kalles enhancement. Okay. Bruk av bioteknologi for enhancement formål. Og jeg synes det er ganske mange som motstandere av enhancement, men jeg synes vi bør tenke p-piller for eksempel, det enhancement. Akkurat. Mener jeg. Mm. Jeg mener det enhancement. Fordi å være fruktbar ikke en sykelig tilstand. Dette handler om å få under vår kontroll en I utgangspunktet frisk tilstand, slik at vi skal kunne bestemme mer om hvordan ting skal være. Mm. Altså om du skal, når du eventuelt skal bli gravid. Da gir det oss kontroll på noe som vi ellers ikke hadde hatt kontroll over. Og det kan ha vært veldig viktig for altså, utjevne maktforskjeller. Altså, det viktig. Så jeg tenker at der har vi allerede omfavnet enhancement. Mm. Og vi har jo snakket om kaffe og fyllesyke og sånn. Altså, rusmidler jo altså, en rekreasjonell bruk av teknologi. Jo på en måte en enhancement-bruk av teknologien. Så der også gjør vi det litt. Men ja, det veldig vanskelig å klare å forbedre oss, og klare å endre naturen vår, men vi jo alle, altså vi mennesker jo liksom transaper. Mm. Altså vi jo aper som har klart å transcendere fra å være aper til å bli mennesker. Og klart hadde du sagt, hvis de hadde kunnet snakke aper for en million år siden, eller 500 000 år siden, skal vi liksom, skulle vi liksom bare ha utviklet oss I retning av å gå bare på to ben og liksom bygge steder hvor vi kan være inni, og så ha kunstig lys der inne, og så trenger vi ikke ha så mye sånn hår på kroppen, vi kan ha sånn kunstig, vi kan bruke planter til å bare lage sånn lag vi kan ha utenpå kroppen, til å liksom, så kan vi ha mer eller mindre av det og sånn. Skulle vi hatt det liksom? Da hadde de bare ledd, for det går ikke an. Det kommer aldri til å skje. Så det lett å tenke om oss selv at vi helt på enden av historien, og at nå vi på en måte, nå alt bra, men, og nå skal det ikke bli så mye bedre. Men jeg tenker da litt I tråd med hvordan del religioner tenker, at vi på ingen måte på slutten av historien. Mm. Alt på ingen måte bra her vi nå. Det mye, særlig på vår evne til liksom, empati, vår evne til å være moralske, langsiktige, vår evne til å ikke påføre andre da, lidelse, og vår evne til ikke å lide og dø selv. Det hadde vært fantastisk å slippe det. Og det kjempekomplisert å få det til, men burde vi sikte oss hen imot det? Og så burde vi erkjenne det, hvor problematiske ting nå, og prøve på langsiktige måter å spore oss inn på å si, mot noe som bedre. Mm. Og det vil jo på en måte komme til åpenbart ja, men det inkluderer også å endre oss selv. For slik vi gjør det nå, så endrer vi jo omgivelsene våre, og da får vi selv mer og mer makt. Vi mennesker får mer og mer makt. Så vi kan klare å gjøre mer og mer med eksterne teknologier. Mens vår moralpsykologi, den har jo evolvert egentlig på savannen for å kunne leve I små communities der. Mm. Og hvis vi ikke endrer oss selv, men vi endrer verktøyene vi har tilgjengelig, så blir det veldig, veldig farlig. Fordi at mennesker har atomvåpen, det litt som at en 4-åring har en pistol, på en måte. Han ikke voksen og rasjonell nok til å kunne klare å håndtere det. Mm. Så jeg jo enig med noen enkelte sånn teknologiskeptikere som mener at menneskenaturen slik den per I dag, egentlig ikke kompatibel med å ha alle de teknologiske mulighetene vi har. Fordi vi vil kunne misbruke makten vår, vi vil kunne på å si, kjøre oss inn I langsiktige dårlige mønstre, bare fordi de kortsiktig tilfredsstillende. Så vi kan på en måte kortslutte vårt eget belønningssystem. Og, så vi ikke på en måte voksne nok til å klare å håndtere denne teknologien.
Og det kan jeg være litt enig I, men da spørsmålet, hva skal vi gjøre? Skal vi prøve å forbedre oss selv, så vi faktisk klarer å håndtere teknologien? Yes. Eller skal vi... eller skal vi egentlig prøve å stoppe teknologisk fremskritt? Det tror jeg ikke vi får til. Men så jeg synes jo det er litt rart at vi skal prøve å teknologisk forbedre absolutt alt annet rundt oss, men ikke oss selv. Det noe som selv godt over det. Så all den tid som teknologien skyter fart via våre egne oppdagelser og oppfinnelser, så mener du at da ligger det I transhumanismen, og da det altså... essensielt at vi følger I takt med teknologiutviklingen, sånn at vi ikke da blir stående på et naturståsted, mens alt rundt oss på teknologi, mye mer teknologisert. Da. Altså alt er jo natur uansett. Det jo, natur jo det vi har, så alt men det jo på en måte mer at vi på et steinaldernivå. Da. Vi har evolvert, vår psyke evolvert på måter som mer tilpasset, da, å leve I et steinaldermiljø, der de heftigste liksom, våpen du har en klubbe, og der du forholder deg liksom, til kanskje 50-60 mennesker. Liksom. Og der du har relativt kort livsspenn, og nå plutselig så lever vi mye lenger, vi kan reise kjempelangt, vi kan lage kunstig intelligens, vi kan lage atomvåpen, vi kan lage sosiale medier, så da får vi, kan lage podcaster, og da får vi massevis av muligheter, og det kan gå bra, og det går bra på noen måter, vi ikke så verst vi mennesker, men det også store tilkortkommenheter i oss selv, og det å bare bli mektigere, uten å bli klokere samtidig, det skummelt. Men det sånn at alle prinsipper, ideer rundt transhumanisme, går det som stikk I strid mot naturens gang? Det kommer, nei. Det kommer, hva mener du med naturens gang? Jeg tenker, alt det vi mennesker gjør jo på en måte naturlig. Det litt rart å tenke at det vi gjør unaturlig, mens når når en bever bygger en demning, da, det naturlig eller ikke naturlig? Vi kan da I aldring, synes jeg et veldig godt eksempel. For, så du kan si den naturlige aldringen at vi skal leve, altså vi vet at, med sikkerhet at vi ikke kommer til å leve 120 år naturlig, så det sånn, dette som naturens, et eller annet sted der omkring. Naturens på en måte, skal vi si, terskel for utskiftninger av at få opp nytt avkom og eksperimentere, liksom, ha variasjoner av DNA for å se om så måtte, hvilke mutasjoner som funker og så videre. Ja. Og da det sånn, hvorfor skal vi leve lengre enn hva naturen har brukt millioner av år på å finne ut den beste mixen for å bringe både naturen og menneskeheten videre I økologien? Da? For det første så lever vi jo nå I et veldig annerledes, en veldig, veldig annerledes verden rundt oss enn vi gjorde da vi evolverte. En del ting likt, altså naturlover slik likt, men vi det veldig annerledes ting som skal til nå for at for oss trygge vår overlevelse de neste 10-15 årene enn det var før. Det veldig annerledes ting som kreves av oss nå enn det var tidligere. Så det at noe på en måte, ble evolvert da kan man jo litt si, jeg vil køre to ting. Jeg vil si, køre litt tilbake og si at hvis vi bare skulle naturen gå sin gang, så kan vi på en måte legge ned helsevesten også. Og vi kan godt la være. Vi trenger jo ikke, hvis vi først skal la være og på en måte tukle med naturen, da, som man kan kalle det, så kan vi jo, da må vi jo på en måte slutte med teknologi. Løpe rundt nakken I skogen eller et eller annet. Og krangle med en elg eller et eller annet for å få mat. Men jeg vil også si at det at vi får kreft, for eksempel, da, som mennesker gjør hvis man blir gamle nok, eller at tennene våre råtner og faller ut, eller andre problemer som vi måtte ha. Altså, skal vi gjøre noe med det, eller ikke? Og da må vi spørre oss, ikke bare hva naturlig, men hva det som bra. Og med hensyn til alder, så kan man jo tenke at det bare helt gitt at vi skal eldes og dø I det tempoet som vi gjør. Men vi trenger ikke å se så veldig mye rundt oss før vi ser frem til at dyr eldes I veldig ulik tempo. Altså en katt kan bli sånn 15-20 år, ikke noe mer. Da har den på en måte blitt gammel og grå og skrøpelig. Den har ikke blitt så veldig gammel I antall år, men den har på en måte blitt eldet veldig mye. Men så har du en valer og sånn, som kan bli 300-400 år, 500 år tror jeg også, før de gamle. Og da også noen, sånn hva heter det, nesledyr, de eldes ikke I det hele tatt. De kan gå tilbake igjen til å bli unge igjen. Så med mindre de blir, noen skaldyr, altså, med mindre de blir spist,
så bara fortsätter de. Det är inte någon det är inte någon åldringsprocess som sker. Så det är ju inte på något sätt det att skulle eldas. Alltså det att kroppen alltså vi blandar lite samman, syns jag. Alltså det är fint att det är fint att bli gammal och leva många år på något sätt. Men det är ju också en så det är en av hur många på något sätt hur mycket tid du har varit där, hur många runder du har kört runt sola på något sätt. Det är en ting, hur många runder har du blivit med runt sola. Och men det är ju inte automatiskt gitt att i det du har alltså det är ingen nödvändig sammanhang mellan det att ha gått 90 runder runt sola och det att ha en kropp med på sig betydligt ackumulerad skada som är det allt på något är då alltså att vi fått falla från varandra. Och det är ju på ingen måte gitt att de tränger att hänga samman. Och åldring är ju en driver för väldigt mycket sjukdom och väldigt mycket lidelse. Det är positiva ting med en utskiftning av generationer också, absolut. Men det är en driver för väldigt mycket och vi kan inte jag menar ju som en transhumanist att det hade varit fint att slippa och bli så frykt och eldes så väldigt mycket mer än det jag har gjort nu. Nu är jag 38. Det hade varit grejt egentligen. Jag tränger inte så fryktligt mycket mer elde än detta. Eller tack på något sätt. Och då någon säger ja, men hur länge har du lust att leva? Är något som frågar mig. Det är jag som frågar jag hur länge vill du leva liksom då? Och för mig är det ett väldigt rart spørsmål. För det är ju inte för det vad kan svaret vara då? Ska det liksom vara att någon säger 150 år då? Så är ju det alltså hvis jag är frisk och har ett gott liv har god välfärd alltså mitt jag har det bra i livet mitt. Så är det ju väldigt rart att i det jag har gått 150 runder runt sola så ska jag plötsligt bli suicidal. Så för mig har det ju alltså om man vill leva eller inte kommer ju av hur man har det. Och då har du lite med hur ens kropp är, ens relationer är, men det är ju inte så att när du har gått så många liksom miljarder med sekunder eller runder runt tror jag, så ska jag bara då vill jag bara dö oavhängigt av hur livskvaliteten min är akkurat då. Så jag tänker att det är inte egentligen ett spørsmål om antal år, spørsmål om hur man har det. Och klart, hvis vi bara och det är det vi dessvärre har gjort i betydlig grad med hälsovesenet är ju att vi har klart att utvide livsspennet utan att egentligen utvide hälsospennet så väldigt mycket. Einar Øvringe. Så vi håller någon igång ända litt alltså 10 år till slut. Einar Øvringe säger väl alltid sånt de redder så sjukhus och lägger räddar inte liv, de bara utsätter döden. Ja, och det är ju på något sätt rädda liv är ju på en måte så utsätta döden. Men det är ju nettopp det att bara vara i väldigt skröplig stand i 2 år till. Det är ju och här ser vi här prövar vi på något sätt att bruka enorma resurser. På, jeg husker ikke hvordan tallene var på det, men fra USA, så tror jeg at det er et eller annet 70% eller noe av helseutgiftene til en person i løpet av livet brukes det siste året. Ja, gjør det. Og det er, jeg skal ikke gå god for akkurat hva tallene er, for jeg, en stund siden jeg leste det, men jeg tror det er et slående høyt tall, uansett, og det er ganske høyt i Norge, også ikke fullt så høyt. Og det er jo da er det jo slående at vi ikke, altså, hvorfor ikke prøve å gjøre noe med det som på en måte pusher oss til å bli så skrøpelig da. Hvis vi går med på altså, at vi skal prøve å lappe på ting så langt det bare går, mens driveren som gjør at vi på en måte havner der da, skulle vi prøve å utsette den litt, få den til å gå litt saktere. Vi har fått det til med musen da, fått den til å leve er det 3 ganger så lenge, okay. Og være unge og vitale. Og jeg tenker det burde være en høy prioritering. Så både altså det å, hvor lenge man lever, altså det å eldes, hvor mye skal man eldes, det vil jo da være en type enhancement. For det vil jo da være å gå, altså du har en normal aldringsprosess, men normal betyr ikke at det er bra, men det er på en måte en helt normal aldringsprosess. Og her vil man prøve å gjøre noe med den da, det vil jo da være å prøve å endre på det som egentlig er en normal tilstand. Men vad tänker du om argumentationen till de som säger att låt oss säga hvis du lever för alltid versus det att ha ett du vet att du kommer att leva runt 80 år. Så är argumentationen då att när du vet att du har begränsat antal år och du vet det är många som har satt upp sån kalender också att de ser hur många uker du har igen av livet ditt. Ja. For å liksom maksimalisere dine levende år og gjøre mest mulig av livet mens du fortsatt er her. Så er det sånn, og det er jo litt av ideen og tanken her også, at når du vet faktisk at du har 30 år igjen å leve da, som da blir 1500 uker eller noe, så har du en grunn til å stå opp og gjøre de tingene. Du må få gjort ting i dag, du venter ikke med å gjøre det i morgen, fordi
livet kort, og tiden begrenset. Når, hvis du utvider av tiden, at livet ikke så nesten bortimot ubegrenset, da, hypotetisk sett, og du ikke tre, og da det jo litt den kommer inn, jeg trenger jo egentlig ikke å gjøre noe i dag, for jeg kan jo gjøre det i morgen. Mm. Hva tenker du om denne situasjonen der? Der kan man bruke, her vil det være nyttig, tenker jeg, å bruke det som kalles en reverseringstest ofte. Hvis det er veldig bra at den, hvis det er veldig bra å ha den begrensningen, fordi den motiverer deg, den gjør at du kommer deg opp og får gjort ting. Hvis det er så bra, så må vi spørre, da burde vi kanskje bare, da burde den grensen kanskje komme enda før. Kunne ikke det vært veldig motiverende å vite, hvis du bare fikk gjort en deal med en sånn, med en leiemorder, du blir drept på når du er 65. Mm. Det, altså du vet at du kan ha ukene dine, når 65 så er det slutt. Det ikke sånn at du kan gå mange tiår til, liksom. Du bare går for det, vi flytter ned til 65, da dør du det, i løpet av det året. Hadde ikke det vært bra? For da hadde du liksom blitt motivert, og hadde måtte komme deg opp og få gjort ting, og sånn, hadde ikke bare vært sånn langt ut. Tenker du da? Så at hvis, altså, det er at, ja. Det, poenget med en reverseringstest, mm. er jo at du bare flytter hva som er status quo, hva som ikke er det. Mm. Så hvis det er så veldig bra at vi eldes, da, så kommer man jo spørre seg, ja, men da kunne vi jo, kanskje vi skal øke, kanskje vi bare skal eldes mer, da, mm. hvis det er veldig bra. For egentlig burde man jo, hvis en eller annen ting er bra, så burde man jo på en måte være for den. Hvis du overalt, eller på veldig mange felter, mener at vi er på akkurat det riktige der vi tilfeldigvis er nå, mm. så tyder det på at du har en status quo bias, og ikke egentlig ønsker å optimalisere for god utfall. Mm. Du kom inn på en interessant tanke her når du sa det nå, at du får en leiemorder til å drepe deg. Poenget er at du vet dødsdatoen din, da. Cirka, for det er litt interessant. Hvordan vil man forholde seg til livet når du vet sånn cirka at du kommer til å dø når du blir rundt 80-90, men du kan også dø før, men kontra at du 100% sikker på at du kommer til å dø akkurat den dagen der. Kommer vi da, altså på, er det noe sånn at vi, hvis vi med sikkerhet vet hvilken dag vi dør, så kommer vi til å gi mer og mer faen i alt rundt oss og bare bli helt bare nytelsesmennesker som går på bekostning av andre og liksom bare maksimaliserer livet på best og verst tenkelig måte, fordi at man vil bare få gjort mest mulig til man vet akkurat den datoen man skal dø. Men hvis det er en vag dødsdato som kan skje alt mellom du er 60-90 år, så oppfører man annerledes i forhold til døden. Ja, og du kan jo få enda mer av de godene ved å trekke det lenger også. Jeg tenker jo en av grunnen til at vi er dårlige på å gjøre, altså en ting er klimaendring for eksempel, ja. Er det noe vi skal gjøre noe med? Er det et problem for oss? Og det er klart det at vi sjelden blir mer enn 100 år, det gjør jo at det er lett for de som da har makt, da, som er gjerne når man er i kanskje 50 årene, da, man er kanskje mest politisk og andre typer makt. Tenk på at jeg har sånn 30-40 år igjen, liksom. Men klart, hvis vi hadde levd liksom 400 år, så hadde det vært helt andre prosjekter. Som, en ting er bare at man selv ville vært der i fremtiden også, men det andre er jo at du selv kunne gått inn i prosjekter som tar veldig lang tid, er veldig komplekse, men du har på en måte ikke litt tid. Du kan ikke... Du har blitt, når man har passert 40, man har en karriere, men derfor, du kan ikke bli noe annet nå. Det er for sent. Det er liksom, du skal bli pensjonist om 20 år, liksom. Du kan ikke omskolere deg nå. Så jeg tenker det er kjempestore onder knyttet til det at du bare vet at du kommer til å dø. Jeg tror det er problematisk både for oss individuelt, fordi vi går, ikke fordi jeg tror døden er så ille, men fordi det er gode vi går glipp av. Mm. Og det er dumt for oss på samfunnsnivå, fordi det er langsiktige, altså problemer som krever langsiktig problemløsning, som vi ikke har motivasjon til å gjøre noe med. Hva tenker du om disse store pros and cons i forhold til hvis vi kan leve fryktelig, fryktelig lenge, så er det jo da, så først jeg kom til å tenke på, altså, perfekt for intergalaktiske reiser, at vi kan sende folk som på at vi vet kommer til å leve 4, 5, 600 år, for da slipper de på en måte å formere seg, og det blir en enklere prosess å liksom holde den reisen i livet så lenge som mulig. Men på en annen side, her på jorda, så er det jo veldig få, skal vi si, fordeler av at man blir en veldig stor aldrende befolkning. Så man kan godt si at de blir veldig operative fordi de er fortsatt ungdommelige og har det samme pågangskraften. Men det er et eller annet på en måte med hvis påfyllet av yngre mennesker blir veldig mye mindre, fordi det er ikke plass til de nye mennesker, fordi det er så mange gamle der, så vil jo det altså forandre oss fullstendig som et folk, da. Ja, altså hvis de gamle
hvis de gamle ikke bare har levd mange år, men de gamle er syke, pleietrengende, selvfølgelig, det vil være problematisk. Det finner med barn. Barn er jo litt sånn, barn røsker litt opp i ting og gjør ting på andre og på nye måter. Og man sier jo vel Thomas Kuhn som sa om at vitenskapelige fremskritt, eller sånne paradigmeskifter da, innenfor vitenskapen, gjennombrudd at vi begynner å tenke på en annen måte. Vitenskapelige fremskritt skjer i en begravelse av gangen. For de gamle professorene må dø før det blir noe. Neste generasjon som har på en måte fått aksept for et eller annet, folk over 50 endrer aldri mening. Så de må bare bli emeritusser eller altså, pensjonert eller dø. Da kan vi på en måte få gjort noe, fordi du får ikke endret dem. Liksom. Og det er det jo på en måte noe i. Ja. Men tenk hvor fascinerende det hadde vært om vi fortsatt hadde hatt Darwin, eller fortsatt hadde hatt Einstein. Det hadde jo, eller Marie Curie. Tenk om vi hadde hatt de fortsatt. Tenk hva slags på å si, ledestjerner de kunne blitt for oss, og hvor mye som går tapt. Bare at de dør jo de også. Det er jo et kjempetap. Og det ene ting er for dem, men det er et kjempetap for oss andre også. Og det ville vært ille hvis de bare var syke lengre og lengre. Men hvis man klarte å være vital lengre, og man klarte å opprettholde nevroplastisitet lengre, det ville vært et kjempegode. Og vi kan, jeg tror det er litt sånn rasjonalisering når vi tenker at ja, men hadde vi da vært motivert til det, hjelper ikke det oss med kalenderen vår og sånn. Så tenker jeg, vi har på en måte slått oss litt til ro med at vi skal dø, og ting vi ikke får gjort noe med, de har vi mennesker en tendens til å fortelle oss at det egentlig er bra. Men det blir et paradoks der da, hvis vi kunne beholdt de aller beste og smarteste mye lengre, så ville sannsynligvis, altså hvis vi hadde hadde gjort det, og beholdt egentlig alle mennesker veldig mye lengre, så ville jo poolen da av de nye Einsteinene og de nye oppfinnerne og de nye geniale menneskene vil bli veldig mye mindre. Altså det blir en veldig mye mindre mengde nye barn som da også kan bli disse menneskene her, som sannsynligvis senker sannsynligheten for at vi får, rett og slett at jo flere barn vi får, jo større sjanse er det for at et par av de er fryktelig, fryktelig briljante og kan ta menneskeheten til et nytt nivå. Men hvis vi ikke får nok barn, så vil den sannsynligheten bli fryktelig liten at noen av de faktisk har de evnene vi trenger. Da. Mindre vi bruker bioteknologi til det også? Til å fremme genialitet for eksempel, eller andre egenskaper som vi også kan gjøre? Ja, som genmodifisere, altså skru mennesket til å bli, ha disse egenskapene og så videre. Ja, altså design babyer da, for eksempel. Ja. Altså, det er jo veldig, det er jo mange dårlige måter å gjøre det på. Men hvis det har med å unngå sykdommer da, på en side å gjøre, unngå predisposisjon for voldsom depresjon, schizofreni, tidlig død på andre måter, veldig bra. Og hvis det også kan, nettopp på den positive siden da, ha en stabil syke, intelligens, og det vil være, det er goder, som vi ellers bruker masse krefter på å fremme, gjennom skoleverket, altså det er jo år etter år etter år, med forsøk på å pushe folk til å bli på en bestemt måte. Ja. Det er et kjempetiltak etter man er født. Så det er litt rart at hvis vi skal være så voldsomme med det tiltaket etterpå, så er det litt rart at det burde jo være verdier som vi er generelt enige at det er bra å fremme. Men jeg er enig i at det at det kommer barn er bra. Vi må spørre oss, er vi på vei mot en overbefolkning? Og det er vi nok ikke. Befolkningsraten i verden flater seg ut. Det tror jeg alle som på å si FN og alle disse er ganske enige i. Ja. Fordi når land blir rikere, så får man færre barn. Du får en liten sånn der pull opp akkurat i det fortsatt er vanlig å få mange barn. Ja. Og plutselig så overlever mange flere av dem enn før. Da får du en sånn pull opp, og så flater det seg ut igjen etter hvert. Men jeg tenker hva som er overbefolkning og hva som ikke er det, kommer an på hvilke teknologier vi har tilgjengelig. Med middelalderteknologier så hadde vi vært radikalt overbefolkt i dag, for vi hadde ikke hatt nok mat på noen måte. Men vi klarer å skaffe mat likevel. Så hva som er for mange og hva som er for få, kommer an på hvilke teknologier vi har, ressursene vi kan få inn. For vi er jo ikke så mange mennesker, sånn, egentlig. Det er ganske langt mellom oss. Vi er ikke sånn elefanter som bare dunker inn i hverandre. Liksom. Det er mye luft her, og universet er stort. Så man kan nok kanskje få barn likevel. Alright. Vi må begynne å runde av her. Jeg har lyst til å prate det her med designerbarn og sånne ting. Det kunne vært veldig spennende å dykke enda mer. Jeg føler at vi kunne snakket i mange timer til. Det er mange temaer vi kunne snakket om. Jeg tenker vi må få med Einar. Jeg tenkte vi kunne tatt en session, du, jeg og Einar. Skal vi se, nå ringer det her, ja. Det var voldsomt, skal vi se.
Straks ferdig. Nå det en anti-transhumanist som står ute på utsiden her og skal komme inn og spille noen podcast-greier, nemlig Asle Tøye. Men jeg tenker, så, hvis han kristen, så han en slags transhumanist da. Kanskje det. For da vil han jo at ting skal transcendere, vi skal, men vi må få Guds hjelp da. Så da kan det hende han og jeg enige i målet. Vi ja. Bare uenige i midlene. Vi kan, vi kan ta en sånn dørsamtale på vei ut her og se hva vi greier å konkludere med. Og en ting som du nylig har hatt en samtale om her, som jeg hørte på vei hit, okay. om skole. Ja. For det er jo et tema jeg akkurat har skrevet en bok om. Så det hadde vært hvordan å diskutere ganske inngående. Du, kan vi ikke ha date på dette høsten da? Det kan vi ha, vet du. Ja, det var kjempegøy. Så vi sitter tusen takk for praten, og så må jeg bare spørre deg, du bruker undertøy, gjør du ikke det? Ja, det er, ja da. Det bruker boksershorts, eller? Ja, det gjør jeg. Ja, fordi, ja, kan jeg komme med en sånn min freudianske liksom, tolkning av dette her? Fordi denne podcasten heter jo Wolfgang Ved uncut. Ja. Og jeg jobber med bioetikk og seksualetikk, så uncut for meg betyr ofte sånn ikke omskjert. Ja. Og we er jo et sånt engelsk sånn, liksom barselig ord for tiss. Mm. Og jeg har uncut, og den er, og logoen er gul, og så er det sånn comfy balls undertøy med en gang jeg kommer på. Så jeg bare føler at, oi, her var vi på indirekte måter veldig sånn underlivssentrerte. Ja, var det. Nei, det var min sånn... Da jeg begynte å høre på deg, da de inviterte meg, så tenkte jeg å høre på noen episoder. Og jeg fikk den veldig sånn, her var det så mange ting som pekte i en retning, at men det var nok en freudiansk tolkning. Ja, men det er ingen som filosofert over hverken navnet eller farger, den type ting, så det synes jeg var et veldig frisk take på hele opplegget. Det er kanskje noe subbevisst for min del her også. Mm-hmm. Ok, men du skal få lov til å få med deg en, selvfølgelig, altså, i tradisjon tro i programmet her, en comfyballs-bokser med hjem, du skal få en premium eksklusiv luksusmodell, tenker jeg. Tusen takk for det. Hvilken størrelse er du? Medium, tenker jeg. Er det det som går i? Medium skal vi greie å ordne. Tusen takk for praten. Vi ses igjen til høsten da. Ja, takk. Du får bare invitere meg tilbake. Skal gjøre det.